Da er vi på lufta her fra Studio 28 i Oslo. Det er Studio Direkte, og denne kvelden er det bønn for Norge. Og derfor så har vi flyttet oss inn til Oslo, for det er vel ingen plass det er mer naturlig dere å be for landet vårt enn fra Norges hovedstad. Og takk og lov for at vi kan bruke bønnens makt og virkelig være en vokter på muren for vår nasjon i tider som dette. Og med dere som ser på Visjon Norge, dere vet at vi har hatt bønn på agendaen hele denne måneden, og holder på fortsatt, og det er bønn for nasjonen vår, det hele dreier seg om. Og som sagt, i kveld så er vi flere her som skal være med og minne hverandre på dette med viktigheten av bønn og vår nasjon, i tillegg til å be. Så det er en bønnekveld, dere, og du i hjemmet. Jeg oppfordrer deg på det sterkeste til å bli med og inkludere deg, sånn at i kveld så stiger der opp dere unisone bønner. Bønner som rører Guds hjerte for den flotte nasjonen som Norge tross alt er. Og vi vil også vise Herren ære denne kvelden for denne nasjonen. Vi vil vise Herren at vi gleder oss og er takknemlige dere for denne nasjonen som Herren har gitt oss. Så vi får lov å leve i, så er så velsignet, så er så rik på ressurser. Virkelig så har vi mye å takke Jesus for. Vi har bare å takke han. Og det har vært et flott engasjement. Og nå har jeg spurt pastorer, bønneledere og andre troens tjenere om å være med og be, så har de villig stilt opp gjennom disse sendingene live på ettermiddagene, både Facebook, radio og på TV. Så det har vært så flott. Så jeg satt her nå før vi gikk på lufta, og så tenkte jeg, yes, hvis dette, denne måneden her, kunne ha vært med å løfte bønnetrykket til oss troende, at denne måneden her har vært en inspirasjonskilde for oss til å virkelig fortsette på et høyt plan og strekke oss lenger etter det å be for Norge. Amen. Og før vi begynner å lovprise Herren, så skal jeg bare lese et vers. Det er et kjent vers, men dere, det er et viktig vers for vår nasjon. Og det har med du og meg som frelst å gjøre. For her står det i 2. Krønikebok 7,14. Og så mitt folk som er kalt med mitt navn, ydmyker seg og ber, og søker mitt åsyn, og omvender seg fra sine onde veier. Da vil jeg høre i himmelen og tilgi deres synd, og lege deres land. Amen. Her kommer du og meg inn som bønnens søsken, som bønnens kraftkilder, og så kan vi få lov til å løfte opp, tenk på det, en hele nasjon opp til Herren, nasjonen Norge, som er så glad i. Så vi bare takker deg, Jesus, for denne kvelden. Takk for at vi skal få lov å be for landet vårt. Vi skal få lov å be sammen med søsken som er i studio her, samtidig alle som ser på sendingen denne kvelden. Å, Herre, du ser at vi har mobilisert oss inne i hovedstaden, Herre, og som en markering for å et nedslagsfelt for den hellige ånd denne kvelden. Ja, vi proklamerer at Jesus er Herre over denne nasjonen. Vi proklamerer at Jesus Kristus, han er Herre for dette folket som bor i dette landet. Og vi takker Jesus, for vi kan få lov til å stå under hans salvehånd og være med og bringe den kristne og åndelige arv videre, så de forfedrene våre har gått opp løypa for, så har kjempet troens gode strid. Og så kan vi fortsette i bønnetauet og dra ned Herrens nærvær over nasjonen. Så dere, vi har tro på en åndsutgytelse i kveld. Vi har tro på et nærvær fra helligdommen i kveld. Vi har tro på at vi skal åpne opp himmelens sluser gjennom lovsang og tilbedelse her, gjennom ord og Bibel, skriftsteder her, og ikke minst gjennom bønn. Så vi bare takker Jesus for denne kvelden, og så gir vi ord og tona til Ranghild og vår broder her, og så er vi med, både med seg her og dere i hjemmet, og så priser vi Herren i Jesu navn. Følg med, vær så god. Jesus, det evige navn som ingen utslette kan, et lys som skinner i verden.
Oh,
bekjenne Herren. Prisningen og tilbedelsen. Og sånn som vi har gjort det, dere som har fulgt med, så har vi alltid, når vi har hatt disse bønnesendingene, bedt etter Guds ord. Vi har brukt ordet i forhold til 1. Timoteus 2, hvor det står at det framfor alle ting, først av alt, så ber vi for alle mennesker, står der, men for kongen og hans hus og ledelsen i landet. Det betyr regjering og storting. Og så har vi også alltid bedt for bønnebarna i denne bønneaksjonen her. Både de bønnebarna som du og dere som ser på sendinger, og så står med Visjon Norge har sendt inn gjennom årene, pluss alle andre sine bønnebarn der ute. For det er to viktige ting som gjelder vår nasjon, som er så takknemlige. Og når vi er ferdige med bønn for Norge i kveld, så den siste timen, da blir det bønnens time, da blir vi stående her, da blir Miriam også med, og så skal vi be for dine behov, så du kan sende inn til bønne-iPaden, kodord bønn, mellomrom, og så skriver du det som smerter deg, det som tynger deg, det som du brenner for i ditt hjerte, til 2210. Og så kan du også, vi anbefaler å bruke SMS-tjenesten i kveld, men du kan også ringe 32 21 13 13, og jeg er sikker på at de legger ut telefonnummeret. Og så skal vi ønske Jan Hanvold velkommen opp her. Og han er ikke klar enda, så da må vi ønske en annen velkommen. Og da passer det veldig godt å ønske velkommen lederen for Nasjonalt Bønneråd i Norge. For dette er jo en nasjonal bønneorganisering og bønnekamp. Så velkommen, Jon Steinar Kjøllesdal. Tusen takk. Nasjonalt Bønneråd, vær så god. Tusen takk. Så bra at vi kan be sammen i oktober igjen, som vi har gjort i så mange år nå. Det er en god tradisjon som vi bare må fortsette med. Og det er slik at verden rystes. Vi ser ute i nasjonene så er det rystelser, og nasjonene er i opprør på en måte. Det er så mye som skjer, økonomien vet vi, det som skjer mellom Russland og Ukraina, men også veldig mange andre land. Vi så i Afghanistan tidligere, når USA trakk seg ut, hvor omveltende det ble. Og slik er det i mange land. Men Bibelen sier at vi skal holde fast ved noen ting når alt rokkes. Og det er veldig godt for oss å minne hverandre på det, at vi skal holde fast ved læren, vi skal holde fast ved Guds ord, for det er sannheten som er vår klippe som vi kan bygge livet vårt på. Vi skal holde fast ved fellesskapet og komme sammen med de troende, med de hellige, i tilbedelsen, i bønnene. Jeg holder fast på bønnene, sier også det de første kristne gjorde, sånn som vi gjør nå, og brødsbrytelsen. At vi alltid husker på Herrens død. Han sto opp igjen fra graven. Det er et håp for vår framtid. Gud er mektig. Han som reiste Kristus opp fra de døde, han er også mektig til å høre våre bønner og svare på våre behov. Og derfor er det alltid godt å be til Gud, fordi han er vår far, han har omsorg for oss, han vet hva vi trenger til og med før vi ber. Han vil lytte til våre bønner og svare våre bønner. Og Fader vår er jo nettopp en påminnelse om det, at han som er himmelens og jordens skaper, han ser den minste av oss i det høye og hellige bor jeg, med oss den som er knust og sønderbrutt i ånden. Så små barn som ber en bønn, kan Gud i det høye høre. Og vi får lov til å være med å bevege de hender som beveger verden, er noen som har sagt. Når vi ber til Gud, så får vi makt med ham, for Gud har makt. Men vi blir også satt med ham, står det, i det himmelske. Vi kommer opp på fanget hans, vi kommer på tronen, hos Guds trone, hvor det virkelig er makt over fiendens velde. Alle makter og myndigheter er ham underlagt, står det, under Jesu føtter. Og vi får lov til å være satt med Kristus i det himmelske, også over disse maktene og myndighetene. For Paulus sier at det er en krig som pågår. Han sier at ikke mot mennesker, ikke mot kjøtt og blod, men mot makter og myndigheter, ondskapens ånde her i himmelrommet. Og da er det godt å vite at vi har fått åndens sverd, som er Guds ord, vi har fått rettferdighetens brynje, og troens skjold som vi kan slukke disse brennende pilene med. Så vi er rustet for strid. Og Paulus sier at våre våpen er mektige til å rive ned festninger og tankebygninger og alt stort og stolt som reiser seg mot kunnskapen om Gud. Så det har vi fått løst å gjøre disse ukene her også. Vi har bedt for Norge.
Det är människors frälse som är på vår agenda. Gud vill att alla människor ska bli frälst. Står det i den sammanhangen var vi oförrest att be. Och tänk på det, Timoteus fick ett uppdrag av Paulus. Detta uppdrag överger till dig, säger Paulus till Timoteus. Och så börjar han framför allt be för alla människor, för konger och alla höga stillingar. Så vi kan leva ett stille, fredligt liv med gudsfrukt och ärbarhet i allt. Som människor kan komma till sannhetserkännelse och bli frälst som Gud vill. Så det är någonting som sker när vi ber. Det är någonting som förändras med våra bönder. Det påverkar situationer som vi ber för. Det påverkar människor vi ber för. Och hela städer kan bli förändrat genom bön, har historien visat oss. Nationer har fått upplevt väckelse och förändring. Och Daniels bok visar oss lite grann om vad som sker i det himmelska när någon ber. För där står det att Daniel ydmykat sig och fastet och bad. I 21 dagar så kom Gabriel till slut till honom. Och sa Daniel, alltså Gud har hört din bön. Från det ögonblicket du ydmykade dig och började att söka mig, så gick det ut ett ord ifrån Guds mun. Men jag mötte motstånd på vägen, säger Gabriel. Det var första året i Persia. Och Mikael kommer hjälp mig och nu är jag här och ska fortälla vad som ska ske här efter. Så någon gånger så dröjer det lite för bönesvaret kommer fram. Som Bjerkrem skrev i den sången att det är svar underveis. Änglar kommer med bud. Om det dröjer, det framdag ska nå. Så husk på, Jesus lärde oss att vi skulle vara uthållna i bön. Och han lärde oss att vi skulle hålla ut, inte ge upp. Men var pågående som denne enken han fortalte om som inte gav sig för att få sin rätt. Så låt oss huska det. Vi ber, du som ber för dina kära, våra närmaste, är i förbön från år till år, ikke sant? Det är svar underveis. Och så tror vi det också för landet vårt, att Herren är inte färdig med Norge. Tvärt emot. Gud har planer för Norges framtid, om framtid och hopp. Och vad han ska bruka den nation till fortsatt av att sända ut evangeliet till jordens änder. Att vi får låta vara ett lys i mörker också som en nation. Må vi tro det att Gud kan låta vara en ild som bränner i Norge av väckelse och förkynnelse av Guds ord som går ut till andra land också. Bara det som går ut från TV-vision Norge och vision Sverige och utöver internationellt. Det är något som Herren vill ska styrkas och fortsätta och öka på. Så det ska vi be in i. Och Paulus säger, be för mig så när jag förkynner Guds ord att jag gör det så jag ska göra det. Och husk också på de som sitter i länker och de som är fängslet för evangeliets skull. Så låt oss också vara rusta en tiden framöver att det kan hända att det blir tuffare tider. Men att det är någonting vi håller fast vid. Det är någonting som vi håller urockligt vid och bland annat bönerna och det fällskap vi har som troende. Och att vi också är förberett på att det kan komma förföljelse, det kan komma motstånd mot evangeliet. Men att inte vi blir överraskade när det sker. Men att vi tvärtemot skönner att Herren håller på med någonting. Och det kan hända att fienden inte liker det. Han som går omkring och försöker att stoppa ting. Han är nervös när Guds folk reser sig och ber och faster och förkynner evangeliet. Så låt oss inte bli motlösa eller liksom gå trött hvis det är någon motstånd eller någon som kritiserar och så vidare. Låt oss tvärt emot, fatta nytt mot, ta upp de andliga vapen vi har fått, gå lös på några tankebyggningar i vår egna liv och när vi ber för kristenheten så vi kan se en offensiv kyrka som går fram och inte träcker sig tillbaka. För det var det Jesus sa, jag vill bygga min kyrka. Och dödsrikets porter ska inte stå sig mot den. Och tänk då på dödsrikets porter, hur nervösa de blir när kyrka kommer. För här kommer kyrka och går fram med stor kraft. Och bryter igenom porter och bommer i nation. Och selv inte dödsrikets porter ska stå sig mot kyrkas framgång och genombrud. Så det är en kyrka som är på offensiven, som är på frammarsch, som är i bevegelse. För att ta nytt land för evangeliet, bringa evangeliet nya städer och miljöer och allmänt utvida området för Guds inflytelse i detta landet.
Så det skal vi også be om. Kan vi ta litt tid og be inn i dette her? Far, vi takker deg rikelig, Herre, for din trofasthet imot oss, Herre, i alle generasjoner. At du sender ditt ord til Norges fjell og ljos over landet strømde, Herre. Vi takker deg for at evangeliet kom til her i nord også. At vi fikk høre om Jesus, om korset, om din oppstandelse, din himmelfart. At du kommer igjen, Jesus, for å dømme levende og døde. Vi takker deg, Herre, at vi har fått del i denne troen. At vi har fått bli dine barn ved troen på deg, Jesus, tilgivelse for våre synder, som du sonet deg på korset for. Vi takker deg, Jesus, at dette er levende for oss. Det er en relasjon med den hellige ånd. Så har vi blitt født på ny, og vi kan få snakke med deg og kjenne deg som vår far. Så takker vi deg for denne arven i landet vårt, Herre, av evangeliet. Av mennesker som har båret bønner fram i trofast forbønn for sine nærmeste, Herre, for sine naboer og lokalsamfunn, og for de som er i høy stilling i landet vårt også, Herre. Vi vil fortsette å be, far, vi også, at du skal velsigne vårt storting og regjering, far. Vi ønsker å be at visdom må komme over våre ledere, far, i alle områder av samfunnet. At det skal være godt å bo i Norge, far. At det skal være lett å bli frelst, Herre, og vanskelig å gå fortapt. På skolene, Herre, og i barnehagene, hadde Guds ord tone ut, Herre, far. Og få framgang iblant barn og unge, Herre, så evangeliet blir tilgjengeliggjort, far. Mennesker som kanskje aldri har hørt om ditt navn, Jesus, kommer hit som flyktninger og får møte kjærlighetsfulle kristne som åpner sine hjem og inviterer på middager og bibellesning, Herre. Vi takker deg, far, for generøsitet i landet vårt, gjestfrihet, glede, fred og rettferdighet, Herre. I alle relasjoner, Herre, at du renser opp og styrker familiene, Herre. Alle ekteskap og alle relasjoner rundt i landet vårt, far, være gode, Herre. Vennlige og varme, far. Vi takker deg for et samfunn hvor ingen skal være ensom og alene, far, på den måten at de går i depresjon eller angst og motløshet, far. Vi ber at det skal komme til fellesskap, Herre. Kristne fellesskap rundt omkring i hjemmene og i hele landet som inkluderer og ser og finner og oppsøker, Herre, mennesker som er fortapt, Herre. Du kan frelse, far. Og vårt land er badet av din herlighet. Med ditt ord, Herre, er vi velsignet, far. Så vi skal være til velsignelse for folkeslagene langt borte, Herre. Fjerne kiste venter på din lære, far. Vi ber, du skal sende ut ditt ord, Herre. Utifra Norge også til nasjoner. La oss igjen få den nåde og sende ut tusentals misjonærer, Herre. La oss få denne privilegiet, far, å få reise med evangeliet til fjerne kyster, Herre, til unådde folkeslag. Bare velsigne den konferansen nå også i Bergen som skal være om unådde folkeslag, Herre. Alle initiativ, Herre, som blir tatt, far. La det lykkes, Herre. La oss se menigheter bli plantet over hele landet, far. Og la de vokse ved den hellige ånds hjelp, far. Og la oss se mange bli kalt i tjeneste, far, for evangeliet, men også for samfunnsoppdraget, Herre, far, med, i politikken, i media, på skolene rundt omkring, far, på sykeplasshjemmene, Herre, og egentlig i næringslivet og alle områder av samfunnet, Herre, så trenger det kristne vittner og gode kristne arbeidere, Herre, med integritet, Herre, far, det ber vi om. Så takker vi, far, du er ikke ferdig med oss, Herre. Norge er på din agenda. Du vil reise opp en ny generasjon av unge og gamle, Herre, som løper med Guds ord og Guds vilje i dette landet her, i årene som kommer, Herre. Du har allerede begynt å føde det fram, Herre. Vi ser det spirer allerede fram, Herre. Så vi takker deg, Herre, at du ikke har glemt oss, og du husker de offer som ble gjort av de som reiste ut fra Norge, Herre, for mange, mange år siden. Men det fruktene også de har båret her. Vi takker deg, far, at vi skal se mer av det, at vi skal fortsette å bære denne arven. I bønn også, la det bli fra disse ukene bare en ny sånn, la oss ta bønnestafetten videre. Hold det fast ved bønnene, Herre, og det som du har gitt oss som vår arv, Herre. Amen. Amen. Ja, men så flott, Jon Steinar. Veldig, veldig bra at du ville være med her og be for landet vårt. Og vi skal fortsette å be for Norge, som sier takk til deg, Jon Steinar, så langt. Og så kommer lovsangerne opp, men dere, det er en veldig viktig bønn. Vi skal be for vår nasjon nå, mens Ranghild og broderen kommer opp her. Og det er for våre bønnebarn.
For vi har dette bønnealteret her på Visjon Norge. Og det ligger veldig på meg som bønneleder når jeg ser på disse listene. Hvis jeg bretter i de, ser på navn, ja, kan hende det er dine lister, dine navn jeg ser på, men det er det viktigste. Det er ikke om jeg ser på disse navnene, men det er Gud, han vet om dine bønnebarn. Han vet om deg som står på de lister. Noen har ett navn på listene, andre har over 1000 navn på sine lister. Det er et stort spenn her. Men vet du hva? Jesus kom for den ene. Vi takker deg, Hellige Far, for du ser til alle våre bønnebarn. Det er familiemedlemmer, det er mennesker som står oss veldig nær. Og så er det også andre som er litt lenger ute i periferien her. Men dog så er det mennesker som trenger å bli frelst. Og vi takker deg, Jesus Kristus. For vi går bønnens vei når det gjelder frelse for bønnebarn, Herre. Vi fortsetter å proklamere ut ordet som sier at alle våre barn skal være lært av Herren, og deres fred skal være stor. Vi proklamerer ordet som sier at du skal vende fedrenes hjerte til barna, og barnas hjerte til fedrene. Vi proklamerer også apostlenes gjerninger 16:31. Du og ditt hus, halleluja! Du og ditt hus skal bli frelst. Og vi takker deg, Jesus Kristus, for vi taler dette ut som en proklamasjon i åndeverden. Takk, Hellige Far, for du er frelse sønner og døtre nå. Du frelse gutter og jenter nå. Du frelse mor og far nå. Du frelse besteforeldre nå. Du frelse tanter og onkler nå. Du frelse søskenflokker nå. Vi bare ber i den Herre Jesu Kristi navn. Rør ved deg frafallen og dra de tilbake igjen, inn i din favn, Herre, for det er kun den Hellige Ånd så åpenbare om synd, rettferdighet og dom. Det er kun den Hellige Ånd som kan åpenbare om at den eneste veien til evig frelse, den går gjennom Jesus Kristus. Og dette er bønn som er viktig for vår nasjon. At vekkelsen bryter løst, at familiemedlemmene våre kommer, at vi får dem med oss på den veien som fører til evig seier hos Jesus Kristus. Vær så god. Yeah.
alt vi trenger til. Og da er det med stor glede og ære å få lov å ønske Jan Hanvold opp på plattformen her. Og det er jeg er veldig privilegiert, Jan, som får lov å være med og be for landet, men også sammen med deg. Så du må bare komme opp her, for det er så viktig med bønn. Og både Jan og meg, vi har en veldig lengsel i oss etter å se flere nordmenn som er her, ikke sant, Jan? Det ligger veldig på oss. Ja. Og det er viktig, det er kanskje noe av det viktigste dere. Vi kan bruke tiden vår og ressursene på nettopp i tøffe tider som dette. Det har alltid vært sånn, men nå er det særdeles viktig. Så vær så god, Jan. Takk. Ja, vi avslutter jo denne bønnemånen. Vi ber jo hele året, men vi setter oss spesielt oktobermåned til bønn. Og bønn for Norge og landet vårt. Og da har vi samlet oss her i Møllergata 28 i hovedstaden for nettopp å be. Og vi er jo i en meget alvorlig situasjon hvor da vi trenger å be. Og det er jo Jesus som snakker om disse tingene her, og vi kan ikke unnlate. Når vi leser skriftene, så ser vi det at vi lever i de siste dager, i de ytterste av de ytterste dagene, at veene kommer. Og det er klart, dette er jo veene for da Jesu gjenkomst. Og vi leser om de siste tider. Vi leser det i Matteus, det 24. kapittel, Markus, det 13. kapittel, og da Lukas, det 21. kapittel, hvor da Jesus ramser opp hva som da skal skje i de siste tider. Og da står det jo det, vi kan lese fra vers 29 her, og han sa en lignelse til dem, se på fikentre av alle trær. Så fikentre, det representerer Israel, og vi som har vært i Israel mange ganger, vi ser jo hvordan det profetiske ordet har gått til oppfyllelse, hvordan da jødefolket som var spredd for alle nasjoner har da kommet tilbake som duer til sine dueslag, står det. De skal fly i flymaskinens tidsalder, som både profeten Jesajas og Jeremias da profeterte. Og jeg tenkte på det når jeg da var i Israel, og vi plantet da trær nå på Velsignelsens berg, oppe på toppen der, hvor vi fikk lov da til å være med å oppfylle da profeten Jesajas 61. kapittel, hvor det står at fremmede skal vokte jordene deres, og utlendinger skal være deres åkerdyrkere og vingårdsmenn. Og der på Velsignelsens berg da i Samaria, så var vi med å plante da trær nå. Det var jo terrorattakt der, så vi kunne ikke komme inn der med bussen. Men Håkon Sengsvold, leder for Israelskanalen, og jeg og fotografen vår, vi kjørte allikevel opp da for å besøke da Velsignelsens berg. Og plante da trær der oppe, som vi da hadde da samlet inn. Og da fikk vi nettopp oppleve det. Dette guddommelige, at det der hadde det ikke da vokst noe annet enn Israels enke. Og det var altså noen tistler og noe sånn der gråaktig ugras som vokste. Det var ene som vokste der, for det var ingen planter som vokste der. Og denne planta ble kalt av Israels enke, fordi at folket er gift med landet. Og da når folket er borte, så vokser det ingenting der, bortsett fra enka. Og når Valle-familien kom der, denne herlige Valle-familien, som har 7 sønner og noen døtre som har etablert seg der, så var det ikke en eneste fugl å se, eller noe dyreliv å se.
Men så har de dyrket opp, som utlendinger, så har de da dyrket opp, de har vært vingårdsmenn, og dyrket opp da Samarias fjell, og så har Visjon Norge kommet der og bygd sin Visjon Norge-skog der. Og med en gang så kom fuglene tilbake og begynte å kvittre og synge, og vi så mange også rådyr som fløy rundt på marken der. Så det var en opplevelse. Og da tenker jeg liksom det at når jeg kom der, så tenkte jeg, oi, Gud skulle føre dem inn i et land som fløt av melk og honning. Men det var jo bare en steinrøys, liksom. Det var jo bare en steinrøys der, så jeg klødde meg huet over det. Og da sto vi der med hakke og spade for da å plante disse trea. Og så kom de da med svær borremaskin og borret høl, og vi fikk putta planter nede der, som da vi putta i en sånn beholder som var full av vann, og vi fylte med vann, og det vannet holdt seg der i flere år, fordi kondensen på denne bollen, det bevarte da vannet. Og da tenkte jeg liksom, du verden, dette er profetisk. Og grunnen til at det bare var stein og steinrøys der, det var jo fordi at de hadde hogd ned alle trær der. Osmanerne og de andre romerne, de hadde jo hogd ned alle trær. Og da hadde jo matjorda, den hadde jo bare rent nedover i dalbunnen. Og da tenkte jeg på dette her, at bare det å lese Bibelen og reise til Israel, da skjønner du at Gud eksisterer, og at vi lever da i de siste tider. Så derfor sier Jesus det, altså han i akt på fikentreet, og når dere ser at det kommer da av alle trær, så snart de springer ut, da vet dere at sommeren er nær. Og dette med alle trær, det er jo også da selvfølgelig andre nasjoner. Altså etter første, annen verdenskrig, så fikk mange nasjoner sin frihet. Altså andre trær dukket opp. Så Jesus sier, se på Israel, se på nasjonene. Og når dere ser det, da vet dere at sommeren er nær. Således skal dere også, når dere ser dette skje, vite at Guds rike er nær. Sannelig sier jeg dere, denne slekt skal ingenlunde få gå før det skjer alt sammen. Himmel og jord skal få gå, men mine ord skal ingenlunde få gå. Og så står det da, men vokt dere at dere ikke, at deres hjerte ikke tynges av rus og svir og timelige bekymringer, så den dagen uventet kommer over dere som en snare. For den skal komme over alle dem som bor over hele jorden. Og så står det, men våk hver tid og stund og be, så at dere kan være i stand til å unnfly alt det som skal komme, og til å bli stående for menneskesønnen. Så vi lever i den siste tid, da den tredje verdenskrig er her allerede, mens Norge sover, for å si det sånn. Altså, vi sover i vår lykkerus, og vi tror at dette har liten effekt på oss, og at vi er medlem av NATO, etc. Men vi som arbeider med Ukraina og Moldova, vi ser hva som skjer. Og det er naivt å tro at Norge går fri i denne krisa som vi er i ferd med å ha her nå, hvor vi forsyner hele Europa med gass og med olje. Vi er sårbare for da fiendens attack. Og vi vil bli dratt inn i denne tredje verdenskrig. Vi er allerede inne i det. Og hør her, hva sier Guds ord? Jo, Guds ord sier at dersom Herren ikke våker over byen, over landet, så våker da vekterne forgjeves.
Og derfor er det bare en ting som kan redde Norge og holde fienden tilbake fra vårt land. Det er at noen løfter da hellige hender og ber for vår nasjon. Jeg profeterte det i november i fjor oppe i Molde. Ikke bare jeg, men flere andre også, som sa at vi går inn i 2022, så sa jeg at det blir et år av kaos og trengsler og prøvelser, og mer kaos og prøvelser og trengsler. Og det har det blitt, kan du si, med denne krigen. Vi skal be også for Ukraina her i dag. Vi har med oss pastor Viktor Petrenko, som satt av 30 dager i bomberegn. En dag så telte han 1000 bomber som falt. Og da ringte jeg han, og han var jo oppmuntret. Men etter hvert så sa Herren til han at hør her, at nå må du dra til Norge, for nå begynner de å bombe med kjemiske våpen og sånne ting. Og så har jo russerne da blitt slått på slagmarken, og vi har trodd at ja, nå vinner ukrainerne. Og de har sagt at til Viktor, ja, nå kan du komme tilbake, for da er det trygt her. Men Herren har talt til Viktor at denne krigen vil vare minst 2 år der nede. Så det er den situasjonen, så vi tror på det profetiske ordet, for å si det sånn. Hvorfor taler Herren til oss for gjennom profetene? Jo, fordi at vi skal be. Amen. Gud har forutsett saker og ting, men vi kan hindre saker og ting å skje ved at vi løfter hellige hender og ydmyker for oss for Herren vår Gud. Det var det biskopen i Norge skulle gjort. Det var det alle prestene skulle gjort. Kirken vår skulle vært full av forbønn nå, og vi skulle gjort bot for alle våre synder som vi har tatt del i her i Norge, for å si det sånn. Der har vi også noe å lære av israelittene. Hver gang det skjer en terrorbombe i Israel, så går jødene og gjør bot inne i synagogene og sier, Gud, hva har vi gjort galt siden du tillater fienden å attackere oss på den måten? Så vi trenger å komme tilbake til de gamle sider. Amen. Og søke Herren vår Gud. Og det var det også Emanuel Mino sa til meg før han dro hjem til himmelen, så sier han, hvis jeg lever og er i stand til det neste år og preker da på evangeliesenter sommerstevne, så vil jeg preke da over romerne 1. For det ser ut for meg, sa Emanuel Mino, at Gud har overlatt Norge til seg selv nå. Og det er faktisk det som er situasjonen, at Norge har sagt, hør her, vi vil ikke ha noe med Gud å gjøre, vi vil ikke ha noe med Kristus å gjøre, vi vil klare oss selv. Vi er guder selv i dette landet. Og da står det i Romerbrevet 1, at for det de ikke ville høre på Guds ord og hans formaninger, så overlot da Gud dem til seg selv. Og da tenker vi det at hva er da kirken er opptatt av? Hva er våre menighetsledere opptatt av? Jo, de er opptatt av homoseksualitet, og slipper det til i kirken, og vie homofile og andre ting. Det er da det kirken er opptatt av, i stedet for at vi da som Guds folk skulle være opptatt av å gjøre bot for landet. At vi skulle komme fram for Guds åsyn og bekjenne våre synder og be Gud om tilgivelse for alle aborter og all synd som begås og all ugudelighet som skjer i dette land. Og ikke tro at olja eller rikdommen kan frelse oss. Nei, det er Guds godhet og nåde, og det er bare Jesu Kristi blod som kan rense Norge fra deres synd. Så vi trenger et blodvasket Norge. Det er det vi trenger. Amen. Og bare gjøre bot og bekjenne våre synder. Og da står det, vi er i et glasshus, så på vegne så bekjenner jeg mine synder. At jeg har vært ugudelig. Ikke sant?
Jeg har syndet, Herre, vi har syndet mot deg og ditt ord. Det var det Daniel ba. Han vendte seg mot Gud og sa, Herre, vi som ditt folk har syndet, vi har forsømt bønnen, vi har forsømt å be og rope til deg for land og folk. Amen. Og så la oss gjøre det her nå i kveld. Fordi at det ligger sånn tungt på oss, fordi at bønnen er så viktig, fordi at fienden han prøver å hindre Guds folk i å be. Og da snakker vi om bønn. Vi snakker ikke om at vi lukker våre øyne og folder våre hender og sitter der tause. Nei, fordi at vi har et mirakel i vår munn. Vi er nødt til å proklamere ut hva Guds ord sier. Så la oss gjøre det nå, på vegne av det norske folk, at vi er så privilegiert, at Gud har velsignet oss så voldsomt, og at vi bare har sagt Gud farvel. Vi vil ikke ha noe med Gud å gjøre, hverken barnehager eller skoler eller noen ting, og også da at kirken begynner å bli ugudelig, og at man skal ta ut ting fra Bibelen og så videre og omforme det så det blir politisk korrekt. Folkens, hør her, det er på tide at det er et wake-up call. Jeg mener at det som skjer, det bør være et wake-up call for Norge, og at vi bør ta det profetiske ord til oss i denne tid. Herre, vi kommer frem for ditt åsyn nå, i navnet Jesus Kristus. Og Herre, takk at du er en nådig og barmhjertig Gud. Takk, Herre, for det at du vil ingen synders død, men du vil at alle skal komme til sannhets erkjennelse og omvende seg og ta imot renselse i ditt dyrebare blod, Herre. Vi har blod på hendene. Herre, vi har syndet og fattes din ære. Far i himmelen, så på vegne av oss selv og på vegne av det norske folk, så kommer vi frem for ditt åsyn og bekjenner vår synd, at vi har syndet storlig mot deg, imot dine bud og dine lover, Herre. Og vi vet at det er tilgivelse for den som kommer frem for deg. Når vi bekjenner våre synder, så er du trofast og rettferdig, og ditt blod, det renser oss fra all synd. Og Herre, vi bare løfter opp kongen og hans hus for deg. Kong Harald og dronning Sonja, velsign dem, Herre. Beskytt dem i denne tid. Herre, vi ber om din nåde over kongehuset. Far, vi bare løfter opp Håkon Magnus og Mette Marit, og Ingrid og Sverre for deg. Vår kjære kronprinsfamilie, beskytt dem, og la ditt blod være som en rensende, beskyttende kraft over dem, Herre. Led dem på dine veier. Og Herre, vi ber også for vår kjære statsminister Gahr Støre og alle ministerne. Herre, vi ber i Jesu navn om at de skal lede dette landet, gi dem styrke og kraft til å se og lede Norge inn i denne vanskelige tiden som vi er i nå, Herre. Far, vi ber om det. Vi ber for alle stortingsrepresentanter, Herre, fra alle politiske partier, Herre. La det bli en enighet. La ditt lys lyse inn i Stortinget, så de kan ta de rette avgjørelser. Og vi bare takker deg, Herre, for et rettferdigmannsbønn har stor kraft og virkning. Herre, takk, Herre, at vi kan løfte hellige hender for nasjonen vår, Herre. Og vi bare ber om vekkelse i denne ytterste tid, Herre. Far i himmelen, og så roper vi til deg for landets grenser, Herre. Far, vi bare ber for Norges grenser. Herre, sett beskyttelse rundt dem i Jesu Kristi navn. Herre, beskytt våre oljeinstallasjoner. Beskytt våre oljeledninger, Herre, i Jesu Kristi navn. Far, vi bare ber om en vekkelse og en åndsutytelse over alle kirker og menigheter, Herre, i dette landet.
Vi ber for våre biskoper, vi ber for våre prester, at ditt lys må lyse, og at ditt ord må holdes i hevd i vår nasjon, Herre, i Norge. Herre, vi ber deg om det, i Jesu Kristi Nazarens navn. Og Herre, vi takker deg også for at vi har rikdommer i dette land, og at vi da kan ta imot flyktninger nå fra andre deler av Europa, Herre, fra Ukraina. Vi priser deg for det, Herre. Herre, se nåde til Europa i denne situasjonen. Herre, vi ber om fred for Europa. Vi bare ber om at du skal skape fred, Herre, på en eller annen måte. La det bli fred i Ukraina, i Russland, Herre. Og vi bare kommer imot og ber imot denne krigen og dette elendigheten. Og far, vi bare ber om vekkelses ild og brann. La ditt rike gå fram i vår nasjon, Herre. Vi bare priser deg for det. Herre, det er bare du og deg alene som kan hindre at også vi blir dratt inn i denne krigen, Herre. Så se nåde til oss, Herre. Far, vi trenger deg som aldri før. Og vi ber om at du skal utøse bønnens og nådens ånd over Norge, over ditt folk, Herre. Herre, så at de begynner å be til deg, så de begynner å søke deg, Herre. Takk, Herre, for dine løfter. En som sier be, så skal dere få. Let, så skal dere finne. Bank på, så skal det lukkes opp for dere. Far, vi bare roper til deg i denne tid. I denne tid, Herre, om din godhet og din nåde, Herre. Du har ikke planer om ulykke, men du har planer om fremtid og håp, Herre. Du er ikke for krig og blodsutgytelse, Herre, men du er for fred og rettferdighet og helliggjørelse i Jesu Kristi navn. Herre, vi priser deg for din godhet og nåde, Herre. Å, Far i himmelen, takk at du sendte Jesus til soning for all verdens synd. Takk at blodet er kraftig nok for hele Norge. Takk, Herre, for et blodvasket Norge. Ifra Lindesnes til Nordkapp, ifra Trysil til Stad, Herre. Takk for blodets rensende og beskyttende kraft over Norge, Herre. Vi priser deg for ditt ord, Herre. Å, Far, hellig oss i sannheten, for det ditt ord er sannhet, Herre. Så vi bare ærer og priser og takker deg for din kjærlighet, din godhet og din miskunnhet. I Jesu Kristi navn, jeg ber. Amen. Amen. Halleluja. Ja, takk skal du ha, Jan, i Jesu navn. Og da tror jeg vi får pastor Victor opp med det samme. You are welcome, pastor Victor. Du må be på norsk her. Men han, som vi kjenner til, så er han kommet fra Ukraina. Og vi skal be for Ukrainian. Og det er veldig viktig også at vi ber for alle ukrainere som kommer til Norge. Så vær så god. Halleluja. Halleluja. Ja, halleluja. Oh, praise the Lord. Halleluja. Priset være Herren. We have a great privilege to pray. Vi har et stort privilegium i det å be. Because if it's privilege and advantage, det er et privilegium for oss. That means we are blessed. Det mener at vi er velsignet. I just read three words. Jeg vil bare lese tre vers. And go to pray, right? Og da vil jeg be. Effectual, fervent prayers. Ja. Effectual. Oh, I need to take my Bible. Pray. Effective burn. Effective, fervent. It's only two main words. Effectual. Fervent pray. 5:16. John 5:16. Pray of righteous men availeth much. Hvem er du her? Ja, ja, ja. Et rettferdig menneskes bønn har stor kraft og virkning. And sometimes Christians have a question. What that mean, this kind of pray?
Og noen ganger så stiller kristne spørsmål hva som menes med denne bønnen. Og da vil jeg fortelle deg et bibelsk eksempel. When Jesus was in Gethsemane, når Jesus var i Getsemane, before Christ, before cross, innenfor korset, he was crying to Father, ja, så gråt han til sin far i Getsemane. Also was looking for the helper to pray. Ja, og han så etter hjelperne som han hadde kalt å be. But those helper was sleeping like baby. Men som vi vet, hjelperne, de sov. The reason why they were sleeping, og hensikten for at de sov, not involved in that pray with Jesus, de var ikke involvert i den bønn i sammen med Jesus. Because Jesus was not their son. Men Jesus, han var ikke deres sønn. If your son or daughter gone on death penalty. Ja, og hvis dine sønner eller dine døtre går på en måte på dødens rand. I think the parents or father or mother will pray hard for that. Og da tror jeg at vi som foreldre vil be veldig kraftig for den situasjonen. If their son goes to die. Om sønnen er i ferd med å dø. But it's not Peter's son. Men det var ikke Jesus var ikke sønnen av Peter. It's not their son. Så det var ikke deres sønn. Jesus Christ. Jesus altså. That wasn't have a heart for the pray. Så de hadde ikke et hjerte for den bønnen. Okay, and if we said let's pray for Norway. Og hvis vi sier dette, la oss be for Norge. It's not your son, Norway. Men Norge er ikke vår sønn. You don't care. Så vi bryr oss ikke. But if they said pray, let's just mind pray. Og men når vi sier be, så la meg på en måte vende seg til Herren i bønn. Like Pharisees, Lord Jesus, please bless Norway. Ja, men ikke som fariserene om dette med velsignet. But in reality, nobody cares about Norway. Men du vet, i virkeligheten så er det ikke noen som bryr seg om det, å be because i Norge. It's not theirs. It's not for them. For not in hearts. Nei, det ligger ikke i våre hjerter. But we are as a righteous man. Men vi er så, som rettferdige menn. We are as a church. Og som kirke. We can pray. Kan vi be. We can ask from our hearts. Og vi kan spørre ut fra vårt hjerte. And Holy Spirit will do great and big things. Og da vet vi at Hellig Ånd vil gjøre store because ting. It belongs to us. For det tilhører oss. It's our privilege. Det er vårt privilegium. And an advantage to pray to God. Og det er et ønske i det å be til Gud. Because it is our own Norway. For vi vet at Norge er vårt. It is our own Ukraine. Og det, som Victor sier, det er mitt eget Ukraina. And it is if it's going to be a death or bad things or war. Og vi vet om død og dårlige ting og krig. If it's our, men når det er vårt, we're going to pray hard. Da ber vi kraftigt. Fervent. Effectual fervent pray. Ja, og vi vet at det er rettferdig menneskes bønn. We're going to pray and knock and yell. Og vi vil be, og vi vil proklamere, og vi vil rope. It's not just mind pray. Men det er ikke som på en måte en bønn fra sinnet. It's involved hearts. Men den er involvert eller får utløp fra hjertet. Sometimes involved a body. Og noen ganger fra hele kroppen. And all soul emotion. Og alle, ja, og alle hele sjela vår. And if it's everything's included, og når alt er inkludert, the answer is there. Er svaret der. Because heart is there, hjertet er der, soul and body there. Og kropp og sjel er der. Because it's theirs. For det tilhører oss. That's how we must pray for our government, countries, for our brothers. Ja, og det betyr at vi må be for landet vårt, for myndighetene våre, for våre søsken. Because it looks like our responsibility for God. Ja, for det er vårt ansvar overfor Gud. We are like a parents. Vi er som foreldre. Pray hard. Vi ber kraftigt. Amen. Amen. Let's pray. Ja, just pray. Hallelujah. Heavenly Father. Himmelske Far. We ask in your blessing.
your anointing for this country of Norway. Ja, så jeg spør deg her om velsignelse og salvelse over Norge. This country have revival. Dette landet skal ha vekkelse. But we are looking for great revival on this land. Så vi ser etter store bønnesvar for dette landet. Holy Spirit, please. Move every heart. Så Helligånd, beveg et hvert hjerte. Move every soul and body. Så beveg en hver kropp og sjel. For fervent pray. For rettferdiggjorte bønner. For Norway. For Norge. For Europe. For Europa. For Ukraine. For Ukraina. For those who have suffering days. For de som lider disse dagene. Who have all kind of sickness. Så har forskjellige typer sykdommer. In the name of Jesus. I Jesu Kristi navn. We bind every war in the world. Og vi binder all krig I verden. We bind all sickness in the world. Og vi binder all sykdom I verden. We pray seriously about this. Og vi ber virkelig over dette. We are like parents. Vi som foreldre. We are meaning in our prayer. Og så vi ber I enhet. We fight for that. Og vi kjemper for det. Thank you, Jesus. Takk, Jesus. For your blood. For ditt blod. For your cross. For ditt kors. And Holy Spirit. Og Helligånd. By your grace. Og for din storhet. All blessing will be on this land. Så vil all din velsignelse være på dette landet. Blessing on Europe. Velsignelse over Europa. Blessing in Ukraine. Velsignelse over Ukraina. United States. Amerika. All countries in the world be blessed in the name of Jesus. La alle landene I verden være velsignet I Jesu navn. Because of Jesus. På grunn av Jesus. He prayed so hard. Han ba så hardt. Thank you, Jesus, for your prayer. Takk, Jesus, for din bønn. Now our turn to pray and rejoice and give glory to you. Så nå det vår del til å be og til å lovprise deg I glede. Because your blessing will follow in the name of Jesus. For din velsignelse vil falle på oss I Jesu Kristi navn. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Vær så god. Så bra. Tusen takk. Amen. Next year in Norwegian. Neste år på norsk. Vær så god, Ragnhild. Et blodvasken Norge, en hellig nasjon, renset I blodet, bygd på Guds ord, himmelen har åpnet. Blue Bosque.
flere som kommer fra andre land og med og ber for vårt land og deres nye land. Nå har vi en som kommer her fra Afrika. Han snakker godt norsk. Du kan komme hit. Og du må presentere deg hva navnet ditt er. Og så kan du be for Norge, din nye nasjon. Og han snakker norsk. Han har bodd mer enn 10 år i Norge. Bare stå her. Så bra. Vær så god. Mitt navn heter Juvenal Elia. Jeg bor her i Norge fra 2003. Så jeg sammen med dere. Jeg liker Jesus. Og så Jesus liker meg også. La oss be. Halleluja. Jesus, vi inviterer deg, Jesus. Kom og vær med oss. Halleluja. Kom og vær med oss. Kom og gjør en mirakel her. Jesus, vi her for at du skal være med oss. Jesus, Jesus, vi trenger deg. Dette landet trenger deg. Halleluja. Norske befolkning trenger deg. Jesus, denne tida, vi trenger vekkelse fra deg. Kom og velsigne oss. Kom og reise dette landet, Jesus. Kom og reise norske befolkning i ditt bro. Jesus, reise ungdom. Kom og reise de voksne. Kom og reise alle som bor her i dette landet. Halleluja. Vi trenger herjeånde. Herjeånde. Vi trenger deg, Jesus. Vi ber at du skal gjøre mirakel. Du skal gjøre under i dette landet, Jesus. Jesus, halleluja. Halleluja, halleluja. Halleluja, Jesus. Vi ber i dette landet. Vi beskytter dette landet. Med Jesu bro. Alle grensene. Halleluja. Jesus, vær her. Og velsigne dette landet. Og vi trenger peace. Vi proklamerer fred. Fred i dette landet. Fred for alle som kommer her i dette landet. Halleluja. Fred i tingehuset. Halleluja. Fred for alle norske. Jesus, takk at du skal gjøre mer mirakel i dette landet. Halleluja. Halleluja. Rosso konteneke. Rababa sekenteneke. Rotoko sikanteneke. Uriman zahurimana Yeso. Halleluja, halleluja. Halleluja, du Herren. Halleluja, halleluja. Du gör under. Halleluja, halleluja. Väcker ditt folk, Jesus. Väcker detta byen. Halleluja. Vi ber Oslo befolkning. Väcker dem. Halleluja. Vi ber att väcker folk som är i Norge. Väcker folk som är i Sörlande. Väcker folk som är i Västerlande. Väcker folk som är i Västerlande. Väcker folk som är i Mittlande. Åh, Jesus. Tack, Jesus. Tack, Jesus. Åh, vi är tio, vi tränger dig. Halleluja. Halleluja, vi tränger ditt ord. Vi tränger ditt sannhet. Du är en väge och en sannhet. Halleluja. Vi tränger dig, Jesus. Tack att du är samman med oss. Tack att du ska göra under. Vi ber för Vision Norge. Very singer Vision Norge. Very singer Jan. Very singer Arreder som redde här. Halleluja. Halleluja. Very singer familie deres. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Herre ond. Tack Herre ond. Du är samman med oss. Du ska göra mer än dina vilje ske. Rad dina vilje ske. Rad dina vilje ske här, Jesus. Tack att du hör det. Vi ber Jesu namn. Amen. Jesus vill singa det. Ja, men så fint. Halleluja. Vi har också söster med här ikväll. Och vi har också en söster från Romania som bytt länge i Norge. Och är en bönnekrigare. Og vi trenger også å høre hennes røst, hennes bønner fra hjertets dyp. Så vær så god, Laura, kom ned hit, og så er du også med å be for Romania og situasjonen ute i Europa og vis-à-vis Norge og landet vårt. Så vær så god, Laura. Amen.
på norsk. Jesu navn, vær så god. Ja. Du kan be på norsk. Hi. You know, prayer, it's very important. Bønn er veldig viktig. Prayer, it's going through in all ministry gifts. An evangelist can't go out without prayer. En evangelist kan ikke gå ut uten evangeliet. Prayer. Uten bønn om forlatelse. Okay. A teacher can't go teach without prayer. En lærer kan ikke gå ut og undervise uten bønn. A pastor can't go without prayer. Det samme med en pastor. And all of five ministry gifts. The apostle can't go without prayer. The prophet can't go without prayer. Og du vet med den femfoldige tjenesten med apostler, profeter og så videre, de kan ikke fungere uten bønn. And you know that the Christian life, the most part of the Christian life is prayer. Og du vet, den hoveddelen av et liv med Kristus til å være kristen, det er et liv i bønn. It's the word. Det er ordet. That you read the word. At vi leser Guds ord. And you pray. Og at vi ber. If you don't pray, you are dead Christian. Hvis vi ikke ber, så er vi døde som troende. I tell you, I've been in churches in Romania. Så jeg forteller deg dette. And people, they knew the Bible from cover to cover. Og mange folk, de vet Bibelen fra perm til perm. I didn't know it like them. Men det, jeg kjenner ikke Bibelen på den måten. But it was without the Spirit. Huh? It was without the Spirit. Without the Spirit. No Spirit. Oh, ja, jeg kjenner ikke ånden, ja. Ja. Without the Spirit, without prayer. Så uten den hellige ånd, så kan vi heller ikke be. You know, when you read the Bible, når vi leser Guds ord, you pray så while ber you read it. Because God is giving you revelation knowledge. Ja, for Gud han gir oss åpenbaringens kunnskaper når vi leser Guds ord og ber det ut. Otherwise you have some kind of religiosity. Og du vet der en del religiositet. And you know our brother spoke about the prayer of the heart. Og du vet pastor Victor her snakket om bønn fra hjertet. But I'm speaking about prayer in the spirit. Og jeg snakker om bønn i ånden. Because you have to be connected to the Spirit. For vi må være påkoblet Guds ånd. You have to be connected to the Spirit of God. Vi må være påkoblet Guds ånd. You have to be led by the Spirit. Vi trenger å være ledet av ånden. You have to hear what the Spirit is saying to the churches. Og vi trenger å lytte til hva den hellige ånd taler om. You have to hear God. Vi trenger å lytte til Gud. But if you are a dead Christian, men er vi døde troende, and you don't pray, og uten bønneliv, and you don't read the Bible, og uten å lese Guds ord, you don't hear God, så kan vi ikke høre og lytte Herren. And what kind of a Christian life do you have? Og hva slags troende liv har vi? You know, I came here forward, og når jeg kom frem her, and I had two things, så hørte jeg to ting. You know, some years ago, while Maldonado was here, he had a prophecy. For noen år siden var Maldonado her og profeterte. It was, I don't know if it was he who prophesied, someone prophesied to him. Okay, jeg er ikke sikker på om det var han som profeterte, eller om det var noen som profeterte for ham. It was a sword that was coming into the earth. Og det var et stort sverd som kom ned til jorda. It was a sword of fire. Det var et sverd av ild. And when it touched the earth, og når sverdet berørte jorda, the fire spread out. Så ble ilden spredt. You know, that means, du vet det betyr, that in these end times, i disse siste tider, God answered by fire. Så svarer Gud med ild. By fire. Med ild. And the fire will spread out. Og ilden vil spres. And some years ago, og for noen år siden, it was a prophecy about Norway. Og i en profeti over Norge, that from Norway it will be a fire. Så vil det være en ild. Coming into all Europe. Vil komme fra Norge og utover Europa. And what is the fire doing? Og hva gjør ilden? It's burning the chaff. Og den brenner seg en vei. And what it is from God will stand. Og det som er fra Gud, det vil bli stående. What's not from God until burnt out. Og det som ikke er fra Gud, det vil forsvinne. And then I was looking in First Kings. Og jeg leste fra første kongebok. 18. 18. You know, God there.
Elijah is setting an altar. He's taking the Baal's prophets. Ja, du vet, Elijah, han lagde dette alter og tog disse Baal-profeterne. But God answers by fire. Og Gud svarte med ild. God answered by fire. Gud svarte med ild. And you, if you go down the chapter. Og hvis du læser videre i første kongebok kapitel 18. Elijah is praying for rain. Og så begynte Elijah å be om regn. He put his head. Og han la sitt hode. Between his knees. Mellom sine knær. And he prayed for rain to come. Og han ba om at det måtte komme regn. And he was going in faith because you couldn't see it. Og han gjorde dette i tro, for du var ikke en tydning til regn i lufta. And suddenly it came a little cloud. Og vi vet at det plutselig så han en liten sky. And more and more, and suddenly it started to rain. Og flere skyer kom, og vi vet plutselig så kom regnet. But the thing is that he heard from God. Men sannheten at han hørte fra Gud. That rain is coming. At regnet kommer. And we should pray for early, no, later and early rain. Og vi må be for sen regn og tidlig regn. We have to pray for fire. Vi må be om ild. We have to pray for the blood because Jan was speaking about the blood. Ja, og vi må be om blodet, for Jan peker på blodet. You know, when I've been to Bible school here in Norway. Så jeg har gått på bibelskole i Norge. I remember it is in 90s. 92, 93. Ja, 92, 93. We were praying for Norway. Og da ba vi også for Norge. A blood washed Norway. La blodet vaske Norge. We were singing that song that... Vi sang denne sangen, et blodvaske Norge. Ja, we were singing that song. Og vi sang denne sangen. And we were trusting God that it will happen. Og det kom over oss at vi startet å stole på Gud for dette. We have the fire, we have the blood, and we have the rain. Ja, så vi har ilden, vi har blodet, og vi har regnet. And do you know what these things are doing? Og vet du hva disse tingene gjør? Waking people up. Vekker folk. Waking churches up. Vekker kirker. Waking pastors up. Vekker pastorer. Waking ministers up. Vekker Herrens tjenere. We are here to wake up. Vi er her for å vekke opp. This bear of Norway that's sleeping. Ja, for Norge sover. Så nå begynner vi å lede oss i bønn, Laura. Because in this time, you know, Norway is like a bear. Ja, for du vet, i disse tider så vet vi hvordan situasjonen er i Norge. Sleeping. Vi sover. So it's the time to wake up. Ja, så det er tid å våkne opp og be. And we are praying for Norway to wake up. Så nå ber vi om at Norge skal våkne opp. And no, not only Norway. Ikke bare Norge. Also Europe. Og Europa. Each and every country in Europe. Hvert eneste land i Europa. To wake up for God. Må våkne opp for Herren. To stay on guard for God. Og kalle Gud for Gud. You know in Ephesians 6. Du vet i Efesene 6. It's spoken about the rustning. Ja, den fulle rustning. Yeah, it's spoken about the armor. Ja, og det snakker om denne rustningen og... You have to put on the armor. Så vi må ta den hele fulle rustningen på. You have to take the sword of faith. Og vi må ta troens sverd. The sword of the spirit. Ja. Ja. Okay. Ja. And the shield of faith. And go forth. Ja. And I speak breakthrough in Norway. In Jesus' name, breakthrough. Ja. No more sleeping. No more... No more waiting. This is the time. This is the time that Christians are waking up. Ja, dette er tid for oss kristne til å våkne opp. And not only Christians, even non-Christians. Ja, til og med vantroens folk. Because God is visiting. Thank you, Lord, that you are visiting. This is your Gud, time. Du besøker oss. A visitation for Norway. En besøkelsestid for Norge. I thank you, Lord, that you visit the Christian and non-Christians. Ja, jeg takker deg, Gud, for du besøker alle, både troende og ikke troende. Minister and non-ministers. Og Herrens tjenere og de som ikke tjener Herren. You wake them up, Lord. Takk for at du vekker dem opp, Herre. I thank you, Lord, that it will be a shaking. Takk for at det vil bli en rystelse. A shaking in the spirit. En åndelig rystelse. And the glory, your glory, Lord, will cover the earth, Lord. Og din herlighet vil falle over jorden, Herre. Your glory, Lord. I thank you, Lord, that you are the God that answering by fire. Ja, takk for at du er en Gud som svarer med ild.
Your fire in Norway burning. Din ild över Norge. This is the end time. Detta är de sista dagar. Lord, that we want to stand for you. Och vi önskar stå framför dig. We have to take the stand for you. Och vi önskar ta steget. Thank you, Lord, for the anointing breaking every yoke. Tack för salvelsen som bryter åkets bånd. Breaking every yoke. Så bryter åkets bånd. I thank you, Lord, that you raise up radical Christians, Lord. Tack för att du reser upp radikala troende. That are speaking the truth as it is in the Bible. Ja, jag snackar sanningen i henhold til Bibelen. That they have the sword of the spirit in their mouth, Lord. At de har det sverdet i ånden i vår munn. That it's cutting. Og det kutter og baner vei. And judging. I thank you, Lord, for your word, Lord. Hallelujah. Jeg takker deg for ditt ord, Herre. We rise up your word over Norway. Og takk for at du reiser opp krigere for Norge. Your word, Lord, hallelujah. Ditt ord over Norge. And your blood over Norway. Ditt, and your spirit, Lord, hallelujah. Thank you, Lord, that it will be a whirlwind here in Norway. Hallelujah. That is waking up. Tack för att det vill bli en uppvakning i Jesu namn. And keeping alive the Christians, hallelujah. Och håll liv i oss troende. You lift them up, Lord, hallelujah, for this time, opp, Lord. You lift them up. I thank you, Lord, for a spirit dette, of prayer, Lord, hallelujah. Ja. A spirit of intercession for this country, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord, that you pour out a spirit of intercession over din ånd över detta landet. Because revival and awakening is coming by prayer and ja, teaching of the word. Ja, och uppvakning kommer genom bön. They go together, Lord, hallelujah. De går hand i hand. And I thank you, Lord, for open ears. Jeg takker deg, Herre, for åpne ører. That they hear what the Spirit is saying to the churches. Så hører hva ånden sier til menigheten. I thank you, Lord, for visions, dreams, and the spirit of prophecy. Takk for visjoner, drømmer og det profetiske ord. Thank you, Lord, for manifestation, operation, demonstration, and flow. Ja, takk for en manifestasjon og operasjon av din flow. Of the Holy Spirit's and gifts. En flow av den hellige ånds gaver. Hallelujah. I thank Jesus. You, Lord, for callings, Lord. You call people, Lord. Takk for du kaller på mennesker, Herre. You open their ears to hear, Lord, what the Spirit is saying. Hallelujah. Du kaller på mennesker for å høre hva du sier gjennom ånden. Face to face, Lord. Face to face as you spoke to Moses, Lord. As you spoke to Elijah, Lord. Ja, sånn som du snakket til Moses. Sånn som du snakket til Elijah. Vi trenger å være våkne. And you send them, Lord, to speak. Og takk for at du sender dem ut for å tale. And as they open their mouth. Takk for at de åpner munnen. You fill it up. You fill it up. Takk for at du fyller opp, Herre. You fill it up with your word. Du fyller opp med ditt ord. Thank you, Lord. Takk, Jesus. I thank you, Lord, that this is the time that you put us in, Lord. Takk, Herre, hallelujah. Dette er de tid hvor du setter oss i stand. We are created for this time, for this generation. Ja, vi er skapt for denne tid, for denne generasjon. We are a generation with a mission. Vi er en generasjon som har en misjonshensikt. To prepare your coming, Lord. Hallelujah. Til å forberede ditt komme, Herre. And I thank you, Lord, that Vision Norge. Og jeg takker deg, Herre, for Vision Norge. Keep the revival all these years, Lord. Hold gangen i vekkelsen i alle disse år. And it does, and it is like a plow. Ja, og det er fortsatt en flow. Plow. That som en plog, ja, opening the way. Som en plog, så opening the way. Veien. Bringing revival. Bringing frelse. I thank you, Lord, that you are bringing finances, Lord. Så jeg takker deg, Herre, for du bringer vekkelse og ild. They will not strive for finances, Lord. Ja, og dette med økonomi, Herre. Du har kontroll. Because it's written that the earth belongs to you, Lord. For det står skrevet, jorden, den tilhører deg, Herre. Thank you, Lord, that the money are coming, Lord, from everywhere. North, south, east, and west, the angels are bringing them. Ja, takk for at folk kommer fra øst og vest og syd og nord. And you shut up the mouth that is speaking against Vision Norge. Ja. You shut up. You shut up the mouth that is speaking against Vision Norge. Ja, og takk for at du stopper munnen på fienden og den hevngjerrige. Lord, I thank you, Lord, that you put a wall of fire around Vision Norge. Så jeg takker deg for Guds ild og over TV Vision Norge. A wall of fire, Lord, hallelujah. En ild over oss alle. Protecting Vision Norge, så beskytter hallelujah. Også TV Vision Norge. Thank you, Lord, that Vision Norge goes forth, Lord. Ja, takk for at TV Vision Norge går i front. Until they fulfill the mandate that they are called to. I forhold til det mandatet de har fått et kall til. And I thank you, Lord, for mantles, Lord. Hallelujah. Ja. Mantles. Ja. Mantles. Mantles. Mandat. Nei, mantle. Mantle.
Kappe, ja. Ja. Takk for en kappe, din kappe, Herre. Thank you, Lord, for mantles. Takk for din new kappe. Mantles en kappe of your glory, Lord. Av din herlighet. We praise you, Lord, and we worship you, Lord. Ja, vi tilber og ærer deg, and Jesus. And we bring all worship to you, Lord, because that belongs to you, Lord. Ja, hallelujah. Og vi takker deg for all ære og tilbedelse og sang tilhører deg. We worship you in spirit and in truth, Lord. Ja, så vi tilber deg i ånd og sannhet, Herre. Because you are the King of Kings. For du en kongenes konge. And the Lord of Lords. Ja, og Herrenes Herre. And in your name, every knee. Og i ditt navn skal hvert et kne. Will bow in heaven. Både i himmelen. And on earth. Og på jorden. And under the earth. Og under jorden. Halleluja. Thank you, Lord, that you give us victory. Takk, Herre, for du gir oss seier. Halleluja, we praise you, Lord. Vi tilber deg, Herre, i Jesu navn. Amen. Takk og lov. Amen. Takk skal du ha, Laura. Vi må ha en sang til nå, og så skal vi ha Astrid. Nå kommer opp med en gang her etterpå, og så skal vi høre også fra Astrid Lorenz. Så vær så god. Kom opp her, og vi gleder oss også til å ha deg med. Vær så god. Og Eli, Eli, lama sabachthani, det høres høye rop fra Golgata. Min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Kjære Jesus, jeg takker deg for at du ga ditt liv på korset, for at vi aldri skulle bli forlatt av deg, kjære far. Å, Jesus, Jesus. Jesus, se nåde til det norske folk, Herre. Se nåde så ingen slår sine øyne opp i dødsriket, Herre.
Åh, jag ber dig Jesus. Åh, jag tackar dig Jesus att du kallar ända på mänskens barn från solens uppgång till dens nedgång. Åh Jesus, jag ber att ingen må bli latt tillbaka. Kära far, tack för nådetiden. Du har sagt att när du kommer så ska det vara således. En blir tatt med och en blir latt tillbaka. Två ska sova i samma säng. En blir tatt med och en blir latt tillbaka. Kära Gud, låt ingen av våra bli latt tillbaka. Vi ber för Norge, Herre. Låt inte folk bli latt tillbaka. Väck oss upp, Jesus. Se nåden till oss, Jesus. Jesus, Jesus. Jesus, det enaste, skönaste, renaste namn som på människa lever är lagt. Fylld av kärlighet, fylld av härlighet, fylld av nåde och sannhet och makt. Jesus, skriv det på mitt hjärta. Du min konge och min Gud, att jag lyssnar i hela smärta. Dig förmår och slätt ut denna inskrift på mig sett. Jesus utan Nazaret, den korsfästade min ära och min salighet ska vara. Jag tackar och prisar dig Gud. Jag tackar dig för att ännu en gång vill du rysta allt som kan rystas, Herre. Sänd en väckelse över Norge, Herre. Och vi ropar till dig, Far. Sänd en väckelse, Herre. Åh, Jesus, böj våra hjärtan inför dig, Jesus. Kom och ge oss en sista chans, Herre. För nådetiden är slut, Herre. För dörren stängs, Herre. Åh, våra lampor slocknar. Våra lampor slocknar. Jesus, Jesus, kom med din olja, Herre. Vi ska inte ringa efter din helige ande, Herre. Kom med din olja, Herre. Så våra lampor kan lysa klart, Herre. Halleluja, halleluja. Se till att om dens lampa alltid bränner, den må ej osa eller slockna ned. Den andens ild som Herren sig bekänner, den födes på ett stille offringssted. Åh, halleluja! Jesus, ge oss kraft till att älska dig av hela vårt hjärta och vår nästa som oss själv. Ge oss makt till att gå utanför lägren och bära din vanära Herre. Tack Jesus, tack Jesus. Och vi bönfaller dig Herre. Vi bönfaller dig där ett rop ifrån mitt hjärta. Åh Jesus, tack att du renser alla vit som snö som vi vänder sig till dig Herre. Tack att du evige far, du letar efter dina bortkomna söner och döttrar Herre. Från solens uppgång till dens nedgång. Halleluja far. Tack att du sanker in alla bönnebarna Herre. Från öst och väst och från syd och nord. Du sanker in Herre, för du, ditt namn ska kallas trofast. Och vi hyllar dig. Vi hyllar dig kongenes konge. Halleluja, ditt namn är 7 gånger helig. Halleluja, din kappa är dyppet i blod. Och du har ett draget svärd i din hand. Tack att du kommer på skyn i Jesus. Halleluja för midnattsropet. Se brudgummen kommer, gå om i möte. Åh, jag tackar dig Jesus för ditt blod Herre, som renser vitare än snö Herre. Tack att om våra synder är som ska lagen, ska det bli vitare än snö Herre. Vitare än snö Herre. Åh, halleluja för ditt blod Herre. Norges enaste räddning. För oss tillbaka till dig Herre. Vi bönfaller dig far. Kom, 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 helgen. Åh, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. Jesus. Åh. Jesus, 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 se nåde till oss Herre. Vi har syndet mot himlen och mot dig Herre. Åh Jesus, Jesus. Åh Jesus, Jesus, Jesus. Åh Jesus, Jesus. Tack för bönnebarnen ska sankas in Herre.
Åh, tack att du jagar efter det, Herre, med godhet och miskunnighet. Tack för att vart bönneband kan sankas inför dig för sent, Herre. Åh, far i himlen, tack att din frafallne ska komma. Och du har ett budskap, Herre. Du säger, kom tillbaka, du frafallne, och jag ska lägga ditt frafall. Halleluja, Jesus. Du lägger alla syndesår. Halleluja, du lägger ditt blod på alla syndesår, Herre. Tack, Herre, att du vill kyssa en värld som vänner hem. Halleluja, denna kväll, Herre. På sykehem, på gamlehem, på fängsler, på vägarna, i bilarna, i storbyarna, i de öde platser, Herre, så kallar du människor till att komma hem, för för natten kommer, den grusamma natten, och ingen kan arbeta. Tack att du är världens lys, Herre. Tack att du möter människor som faller ned för ditt åsyn ikväll. Åh, du är nådig och barmhärtig, och du är rik på miskunnighet. Halleluja, Jesus. Det händer i livet så nu och då att hjärtat blir knust på sin väg. Men det hände en gång på Golgata. Guds hjärta blev knust för dig. Amen. Och då ska man få upp din kära äkteman och Astrid. Så medan Tom är på väg upp, så ska jag bara läsa ett vers som kom till mig här. När Astrid bar så indaligt och så äkta här. För det står i Hebreerne 5:7, han har i sitt köts dagar med starkt skrik och tårar båret fram bönnar och nödrop till ham som kunde frälse ham från döden. Och han blev bönhört för sin gudsfrukt. I Jesu namn. Varsågod, Tom Lorenz. Halleluja. Tack och lov, kära far, för att vi kan få lov att komma till dig med allt som ligger på vårt hjärta. Tack för att du frälser idag, kära far. Tack för att du ser den nöden som är runt omkring i hela Norge, far. Jag ber dem att du må välsigna var enkelt en som löfter sitt blick till dig, kära far, och ser dig och tänker på dig och påkallar ditt namn. Och tack, kära far, för att du sände din son till Golgata. Åh, Jesus. Tack för att jag kan ha ett korsmärket flagg, kära far. Tack för att ditt kors är på vårt flagg, och jag ber dem att du må välsigna vart enkelt människa som bär det korsverket, kära far. I Jesu namn. Tack och lov, kära far. Tack och lov, Jesus. Tack och lov, tack och lov. Jesus. Halleluja. Jag kan huska 17 maj när jag var ungdom, gick genom Storgata, hvor det var massa flagg med kors genom hela Storgatan här nere rätt bak oss, hvor vi står nu. Och jag kan huska också hur det var att gå ned över Karl Johan med de korsmärkade flaggen. Och efter att vi hade gått förbi kongen och hans hus, så samlade vi menighetshusen våra och bad för Norge. Tack och lov, kära far, för att du har beskyttat Norge så länge. Tack för att du håller din hand över Norge. Tack för att du är den som kan verkligen göra något för Norge idag, kära far. Jesus, Jesus. Tack för att du är den som är blodmärket. I Jesu namn, tack och lov, far. Amen. Halleluja. Ja, och så är det två bönner här, korta, som vi ska be, så är väldigt viktiga för oss som jobbar med bön, som bränner för bön. Den ena bönen är att vi ska be höstens Herre om att driva höstarbetare ut i sin höst. Och den andra är enhet på Jesu Kristi legeme. Vi tränger som sösken i Herren att stå samman, bröder och systrar. Vi tränger att låta den kraften, den genombrottskraften, så enheten vill bära fram, låt den fylla oss. La mig lägga ner stridigheterna oss sösken emellan, och så la mig fokusera på det budskapet, världens starkaste budskap, ett budskap som står sig till evig tid, ett budskap som handlar om liv och död, ett budskap som handlar om att välja himmel istället för helvete, ett budskap som pekar på den frälsaren som ligger i Jesus som Herre. Med tackar dig, helige far, för med stor frimodighet och med stor iver så ber vi höstens Herre om att driva höstarbetare ut till sin höst. Vi kallar på människor från hela landet. Vi kallar på troens barn som har kommit från andra land till Norge. För nu tränger vi arbetare.
for å ta imot vekkelsen. Nå trenger vi brødre og søstre som vil fortsette å kjempe troens gode strid, som vil være voktere på muren, som vil våke over landet dag og natt i tider som dette. For det er viktige tider. Det er innhøstningstider. Ja, høsten er moden. Høsten er moden. Men arbeiderne får. Jesus, kom og hjelp oss. Vi trenger en utgytelse av den hellige ånd. Vi trenger dere å komme i gang. Vi trenger å komme ut av vår komfortzone. Vi trenger å komme opp et høyere åndelig nivå. Og vi trenger å prise Herren. Halleluja. Takk skal du ha, for du er en bønnhørende Gud i Jesu Kristi navn. Amen. Halleluja. Og vi har fortsatt noen minutter igjen, så vi skal ha litt mer sang her nå av Ragnhild, og så tar vi det derifra. Vær så god. Det vi synger om kraften fra himmelen, sant? Og jeg bare håper og oppfordrer deg som sitter hjemme og ser på, vær med i disse bønnene. Løft hellige hender, lukk øynene og åpne opp ditt hjerte, og ikke minst røsten for Herren i tider som dette. Vi skal ha mer bønn fortsatt, og nå er det Jon Steinar Kjellestad igjen, leder for Nasjonalt Bønneråd. Vær så god, Jon Steinar. Vi minner hverandre oss på i kveld at det er kraft i bønn. At en rettferdig manns bønn har stor kraft i sin virkning.
Vi husker Elias når han ba at det ikke skulle regne, så regnet det ikke på 3,5 år. Så ba han igjen, og så begynte det regnet å strømme. Så det skjer noen ting når vi ber, og det er kraft i bønn. Og så husker vi på at Jonah gikk til Nineve, og sa om 40 dager så skal denne byen legges i grus. Men så omvendte folket Nineve seg, og fastet og ba, og så skjedde det ikke som Jonah hadde sagt. Det ble etter frelse for byen. Så derfor så sier vi også det som vi har hørt her i kveld. Det kommer rystelser over hele jorden. Det kommer krevende og tøffe tider. Men Jesus har sagt at vi skal våke og be. At ikke vi skal komme i prøvelse. Led oss ikke i denne prøvelsen, men fri oss fra det onde. Han lærte oss å be om frelse i vanskelige, tøffe tider. Så sa han til sine disipler, sover dere? Hvordan kan dere sove? Og be om at dere ikke må komme i prøvelse og fristelse i denne stunden her. Så la oss gjøre det, og tro det, at Gud skal vende vår lagnad, vende det onde til det gode, også for vår tid og for vårt land. Så far, vi kommer fram for deg, vi erkjenner og innser at det er krevende tider foran oss. Vi skjønner at Norge kan legges i grus om ikke du griper inn, Herre far. Det er bare din nåde, Herre. Bare de helliges bønner, far, som kan vende vår lagnad, Herre. Vet du, skal vekke oss opp for alvor i denne tiden, Herre. Vet du, skal vekke oss opp, Herre, far, og ryste oss, våkne, Herre. For at vi skal be og våke og be i denne tiden, Herre. Og ikke være sløve, Herre, og likegyldige, far. Men forstå Herrens time, Herre, far. Forstå hva som foregår, Herre. Be at du skal ryste de tørre benene sammen, Herre, far. At ledere i dette landet skal komme sammen gjennom disse rystelsene til en større enhet, Herre, far. Du skal gi ånd, Herre, og at det skal bli et stor her, far, en stort legeme skal reise seg, far. Gjennom disse rystelsene, Herre, far, så blir det vekkelse, Herre. Så våkner Guds folk opp, Herre, far, og reiser seg, Herre. Reis dere og våk og be, reis dere og be, sier Herren. Stå opp og bli lys, for Guds herlighet går opp over deg. Far, vil la det være slik i den tiden, Herre, at ditt lys skal gå opp over Norge, Herre, far. Din lys og din herlighet skal gå opp over landet, Herre, med legedom under dine vinger, Herre. Å, hold øye med deres trusler, far, om det skal være forfølgelse, så skal du likevel fri oss ifra fristelse og prøvelse, Herre. For hos deg finnes det en utvei, Herre, far, så vi kan holde ut i prøvelsen, Herre, far, så vi kan gå gjennom ilden, Herre, far. Hos deg finnes det utveier fra utgangen fra døden, Herre. Du går med oss, Herre, gjennom ilden, Herre. Vi takker deg, far, at vi ikke møter noen prøvelse som er for vanskelig, Herre, far, men at vi kan få holde ut og stå fast, Herre, og bli stående, Herre, etter å ha overvunnet alt, Herre. Og han skal fly fra oss, Herre, far, den onde, far. Vi takker deg, Herre. Du sier til oss, reis deg opp, og vi skal få reise oss opp, Herre, og bli stående, Herre, far, og han skal fly fra oss, Herre. Dette landet skal bli et blodvasket Norge. Det skal bli et befridd land, Herre, far. En nasjon som er velsignet av Herren. Dette landet skal bli utfridd, Herre, fra alle djevelens brennende piler. Dette landet skal bli vasket rent, Herre, far. Det urene vannet skal presses tilbake, Herre. Det Guds rene vann skal strømme fram. Det levende vann fra himlen skal renne over landet vårt, Herre, ut i nasjonene. Guds ild skal brenne bort alt det råttenskapen, Herre, far. Guds ild skal brenne bort det sløvheten, Herre, far, Guds folk, Herre. Din ild skal brenne bort det døde, Herre, far, så det levende kan komme fram, Herre. Og din ånd skal blåse over oss, Herre, så de tørre ben blir levende, Herre, far. Det blir et legeme som reiser seg, en kjempe reiser seg i Norge, Herre. La det ikke gå til undergang, far. La det gå til frelse, Herre, far. Å, vi vender oss om fra vår synd, Herre. Vi fra vår blodskyld, Herre, far. Vi vender oss om fra all vår urett, Herre. Vi og våre fedre, vi har gjort ille. Vi har handlet ille, Herre, far. Og vi har syndet mot deg og mot himmelen, far. Men du ser i nåde til vårt land. Ikke på grunn av våre rettferdige gjerninger, Herre. Men på grunn av din store barmhjertighet, far. Din store nåde og din miskunn, Herre. Så kaller vi på dine løfter, Herre. At du vil vende vår lagnad, Herre, som bekken din egen, far. Du vil gi oss glede, far, for sorg, Herre. Du vil oss få høste med fryder opp, Herre, som har sådd med tårer, far. Og vi lengter, Herre, at dine løfter skal fylles opp, Herre, som du har lovt, Herre. Så skal du vende om oss
omvend oss du Herre, så vänder vi om och så tror vi far att det du har lovt det vill göra, du är mäktig till att fullföra det du har begynt Herre också i vårt land. Tack Herre Jesus. Tack Herre far för en väckelsestid Herre av uppvakning i vårt land Herre far. I Jesu mäktiga namn. Ja, vi bara fortsätter lite till här nu. Och då har vi Miriam Lindseth. Hon har inte varit fram och bett ännu. Miriam är också en bönnedama. Så varsågod Miriam, kom fram. Och så fortsätter vi alla. För nu är våra hjärtas ögon vänt mot Herren. Och det gäller vårt fäderland där. Halleluja. Ja, och när vi ber för vårt dyrbara fäderland så är vi med att be och berga Norge från undergrund. Och vi är med att berga dyrbara människor. I Jesu Kristi namn. Så jag tackar dig kära far för att du virkar på människor från nord till sör, öst och väst Herre. Tackar för att du bankar på hjärtedörren och frälser folk Herre. Tack för väckelsens ill över landet vårt Herre. Tack för att du har inte gett upp Norge Herre. Tack för att du älskar alla människorna som bor i det vackra landet här som du har gett oss Herre. Vi är så tacknämliga för landet vårt far. Vi tackar Gud för att du bara däcker landet med ditt blod Herre. Tack för ett blodvasket Norge far. Prisa ditt namn för det är inte förgäves Herre. Ingenting. Du tackar för det ännu är det hopp för Norge Herre. Vi tackar och prisar det för att du gett upp landet vårt far. I prisa ditt namn för det far. Åh Gud, och så önskar jag tacka för flagget vårt Herre. Åh det vackra flagget med korset i far. Vi bara stryker Jesu blod över det och ingenting ska ta det bort från landet vårt. Vi ska ha det vackra flagget vårt. Vi ska ha det i Jesu Kristi namn och vi bara beskytta det med Jesu blod. Vi satt änglevakt runt flagget vårt. I tackar för kors i flagget Herre. Det är så vackert och vi är så tacknämliga far. Och vi ber å Gud för nationalsången i landet vårt Herre. Vi stryker Jesu blod över nationalsången Herre. Och salmeskatten i landet vårt far. Vi bara prisar det Herre. Vi ber om att dina sanger som är födda från ditt hjärta Herre. Att det ska bara runga ut i landet vårt far. Vi bara tackar och prisa det Herre. Åh, vi bara tackar för väckelse illfar i Jesu Kristi namn Herre. Amen. Ja, och så tänker jag också att vi har en väldigt viktig bön. Det är kanske den viktigaste bönen så jag vill att Jan ska komma fram och be och det är frälsesbön. För det är viktigt för oss alla och kanske är denna bönemånen här kalla på människor på en speciell måte när vi har haft ett intensivt bönetryck. Så nu leder Jan oss i frälsesbön och så blir det en salvelse på detta som bryter åk och hindringar i människors liv. Varsågod Jan. Amen. Det är så starkt vet du att vi står på löftene och så när vi ber för bönebarna våra. Det är över 300 000 bönebarn som vi ber för uppe på gästegården på bönnesenteret vårt här. Daglig löfter vi dem upp. Och Guds ord säger att du och ditt hus ska bli frälst. Så det är härliga löfter. Selv om du kanske inte ser det i det synliga så bara begynn att tacka Gud för det. Och kanske du har slått på TV nu. Du sitter med en dubbelt whisky i handen din och koser dig med lite pianötter och sånt. Och så har du zappat in på denna kanalen Vision Norge. Den kanalen som varken sover eller slumrar. Halleluja! Och då kan du sätta fram det whiskyglaset eller vinglaset ditt. Och så kan du be denna bönen här efter mig nu. Så sker något fantastiskt på fredagskvällen. Det är det att du blir född på ny. Halleluja. Så bara be den enkla bön efter mig. För det att världen som bekänner Herrens namn ska bli frälst. Så du har fått ett mirakel i din mun. Det är det jag tänker på. Det är ju fantastiskt. Alltså, hvis du har en mun och du kan snacka. Ja väl, det är miraklet där i din mun. Så ta ut detta här efter mig och säg. Kära Jesus Kristus, jag inviterar dig nu in i mitt liv. Så säger du det. Kära Jesus Kristus, jag inviterar dig nu in i mitt liv. Till att bli min Herre och frälser. Till att bli min Herre och frälser. Tack att ditt blod Jesus rensar mig från all min synd. Tack att ditt blod Jesus rensar mig från all min synd. Tack att din helige ande föder mig på ny.
i denne stund. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Hør her, hvis du ba den bønnen, ja vel, da er det gjort. Gratulerer, sier vi da. Begynn å lese Bibelen, Nytestamentet, slå opp i Johannes evangeliet og begynn å lese der. Halleluja. Og så er det løftene som vi har. Jesus sier, be, så skal du få. Det er å lete, så skal du finne. Hvor leter du hen? Jo, da leter du i Bibelen. For i Bibelen er det svar på alle behov, alle problemer og alle vanskeligheter. Og da får du seier i livet ditt. Grunnen til at mange kristne er svake, syke, dør før tida, det er fordi de ikke er da i lønnkammeret sitt. Matteus 6,6 sier det. Gå inn i ditt lønnkammer. Altså, jeg kaller det for lønningskammeret, altså lønningskontoret. Der går jeg inn hver dag, hver morgen. Hvorfor ber jeg til Gud? Jo, fordi jeg får lønn for det. Halleluja! Takk og lov. Det er veldig bra timelønn som du får å tilbringe tid med Herren. Og derfor er det umulig, uten tro, så er det umulig å nå Gud. Det er troen som er kontaktpunktet, og derfor det er umulig å behage Gud uten ved tro, for den som trer fram for Gud må tro at han er til, og hør her, og lønner dem som søker ham. Hva lønner Gud deg med? Jo, Gud lønner deg med sunnhet og helse. Gud lønner deg med fred og glede. Halleluja. Du kan kaste all din bekymring på ham. Amen. Og han velsigner deg også med et langt liv. Halleluja. Så derfor lærte Jesus oss det. Han sier, når han gikk til Genesaret, og der var jeg for noen uker siden i Genesaret havet. Og da var Jesus tre ganger, ikke sant? Og så sier han til disiplene, at var dere ikke i stand til å våke en time med meg? Våk og be for at dere ikke skal komme i fristelse, for ånden er villig, men kroppen er skrøpelig. Og det er derfor det er så viktig det at du bruker en time innenfor Gud. Og da trenger du dåpen i den hellige ånd, og er døpt i den hellige ånd, så du også kan be i tunger. Halleluja. Fordi at mangel på bønn, det gjør oss svake. Svake kristne er kristne som ikke ber. Sterke kristne, det er folk som bruker da tid i bønn, og som lærer seg å bruke munnen sin. Du vet, i Norge så har vi stille bønner. Og stille bønner, det er ikke det som er bønn. Du kan ikke be inni deg. Selvfølgelig, du kan gjøre det på bussen, på trikken, på flyet og så videre. Men hør her, det finnes et mirakel i din munn. Det er derfor djevelen er livende redd for at du skal bryte lydmuren. Skjønner du? Fordi at det er gjennom bekjennelse og proklamasjon av da Guds ord at du ber det ut. Fordi at troen kommer av forkynnelsen, og forkynnelsen av å høre da Kristi ord. Så når du ber ut, så må du be ut av Guds løfter. Hva sier Bibelen om det? Og derfor står det i 1. Johannes 5. kapittel, at dersom vi ber om noe etter hans vilje, da hører han oss, og dersom vi vet at han hører oss, hva enn vi ber om, da vet vi at vi har fått det vi har, da bedt han om. Så det er sterkt, folkens, dette her, at vi ber, det er derfor vi har vært på lufta i snart i 20 år på Visjon Norge, gjennom all den motstand, all kritikk, all spott og hån som vi har gått gjennom. Hør her, det eneste vi kan gjøre for at vi fortsatt er på lufta, det er fordi at vi har folk som ber, og fordi at vi også ber hele tiden selv. Vi er totalt avhengig av det, å be til Gud. Først og fremst for vårt eget liv, så vi kan ikke slippe å komme i fristelse, så vi overvinner fristelser og prøvelser og trengsel, så vi kan leve i tilgivelse og nåde til alle mennesker, så vi ikke blokkerer da i salvelsen fra himmelen, så det kan flyte
en ström av levende vann som kommer fra vårt innre. Halleluja. Jeg så glad for det. Og så står det at du får kaste all din bekymring på Herren. Amen. Hvordan gjør du det? Jo, det gjør du også i ditt lønnkammer, som jeg sier. Det er ikke noe hjelp å snakke til andre mennesker om hva du er bekymret for, hva du er redd for og hva du er fryktsom for. Som jeg sier, at jeg går ikke hjem til kona mi og sier, å, Inger, nå er jeg bekymret for det, og nå er jeg bekymret for det, og nå har vi problemer med det, og nå ble jeg spottet av hånda for det, og nå har de skrivet det om meg, og nå har de sagt det om meg. Nei, jeg bruker ikke kona mi som en søppelbøtte. Hjemmet vårt er hellig. Halleluja, jeg kommer smilende igjen. Amen. Og så går jeg inn på lønnkammeret mitt, og der kan jeg hyle, og der kan jeg kaste alle mine bekymringer på han, fordi at han har omsorg for meg. Takk og lov, er ikke det fantastisk, dere? Amen. Og så kan vi komme da sammen, og jeg er så glad for den store Visjon Norge-familien nå. Jeg fikk beskjed nå, de sitter i Danmark. Annelise Thomsen sitter der og ber, halleluja, på grensa til Tyskland. Og de sitter borte i Etten og ber og følger oss, og andre steder også, Torshavn. Gud velsigne dere også. Vi ber også for Færøyene. Herre, vi bare velsigner Færøyene i dag. Vi velsigner hele Skandinavia. Takk, Herre, at det er ikke bare Norge, men vi bare priser deg for Færøyene. Vi priser deg for Danmark. Vi priser deg for Sverige. Vi priser deg for Finland, Herre. Vi priser deg for hele Norden. Kom med din vekkelsesild over hele Skandinavia, Herre. Vi som alle har korset i flagget, Herre, se også til Island i Jesu Kristi navn. Herre, vi hyller deg for din kjærlighet, din godhet og nåde, Herre. Og så ber vi bare at du bare utøser bønnens og nådens ånd over ditt folk i Norge nå, over kirker og menigheter og bedehus, Herre. La bønnens og nådens ånd bare bli utøst i Jesu Kristi av Nazarens navn. Så ber vi. Amen. Og av folket sa amen. Takk og lov og pris. Vi har også bønn her i morgen, her i Møllergata 28, Studio 28, midt i Oslo. Og det begynner klokka 6, så, eller 7 begynner det. Men du kan være her klokka 6. Hjertelig velkommen alle som er her, som kommer og er med og ber. Amen. Da bare overlater jeg resten da til Svein her. Gud velsigne deg. Takk, Herre, for det at takk, Herre, sier jeg. Og takk til dere som står med og er med og be her. Gud velsigne dere. Amen. Ja, det er bra. Og du vet, eller dere vet, jo lenger vi ber, jo mer begynner vi å kvikne til. Så vi er godt i seger her, og vi skal fortsette å be for bønne begjær nå utover kvelden. Så vi får en sang til nå av avslutning av Ranghild, og så skal vi finne fram bønne-iPaden, og så kan du bare ringe inn for ditt behov. Og husk det som Jan sa, vær med og be i morgen kveld her fra Studio 28. Vi trenger et massivt bønnetrykk nå. Vi trenger bønner igjen og samme akkord. Vi trenger å løfte røsten, dere, og være en proklamasjon for landet vårt ut i åndeverden. Og vi bare takker Jesus for bønnens rett. Vær så god, Ranghild. Gud velsign vårt dyre fedreland, og la det som hagen blomstre, og lys din fred fra fjell til strand, og ondskap fra vår sol.
Takk skal dere ha, Ragnhild og deg, for at dere var med. For vi må be for bønnebjørner, så dere kan få lov å tre av. I Jesu navn, Gud velsigne dere. Og så er vi her nå for oss å be for deres behov. Og det er sånn at vi har bønne-iPaden her, og de av våre folk som tar telefoner hjemme, de har sendt inn på mail her bønnebegjær. Så vi begynner rett på, Miriam. Her er helbredelse etter tannekrose i kjeven fra Vestlandet. Og her er en dame fra Halden som har fått kraftig øresus, begynner å bli døv. Vil dere be for meg i kveld? Ja, det skal vi gjøre i Jesu navn. Og så er det en her som plages med magen og har tinnitus. Kjære Gud. Og så takk for farben. Oi, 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 dere, her er et veldig sterkt bønnebjær. Takk for forbønn. Da mine barns far hadde lungekreft med spredning, legen har sagt til ham, gratulerer, du er nå kreftfri. Priset være Herren. Så sterkt. Det må vi virkelig takke Herren for. Takk for bønnesvar, Herre. Takk for at du svarer bønn i Jesu navn. Takk for at det nytter å be. Der er kraft i bønn. Der er gjennombrudd i enhetsbønn. Og du sender inn ditt bønnebegjær. Og så er vi enige å be i sammen med deg og dere. Så hører vi. Dette er ett av mange resultat. Så det er også viktig for oss å være i takkemodus og takke når Herren griper inn i Jesu navn. Så leser jeg opp noen til, og så leder Miriam i bønn. Be for meg, jeg er plaget av angst, frelse for min sønn. Og så er det et ekteskapsbrudd, kjære Gud, jeg står midt oppi er søndag knust. Jeg trenger en samtale med min eksmann i morgen. Underets tid er ikke forbi. Amen. Og så er det noen her som har hatt øresus på høyre øre i 16 år, og nå har fått en høy dur på venstre øre også, og blir både svimmel og uvel. Og de takker for at vi skal be. Vi ber for alle med glede, ydmykhet og takknemlighet. Og så er det en nevø her som flytter fra Portugal til Oslo, ja. Be om at han får jobb og bosted snarest. Han bor midlertidig hos en familie. Frelse for mine ufrelste barn og barnebarn med familier. Og så er det en datter her som trenger frelse og legedom fra ADHD. Hun sliter med sinne og rastløshet. Og det er en mor som ber. Ja, det er flott. Og så tar vi med en til før Miriam ber. Den er fra Nordland. Jeg har store nervesmerter og angst. Be at jeg må få frelsesvisshet. De takker fra Nordland i Jesu navn. Ja, kjære far, jeg bare starter med den frelsesvissheten, far. Jeg bare ber om at du skal gå og berøre den personen, Herre Jesus, og gjøre sånn at den personen får frelsesvisshet, Herre. Og så takker jeg deg, Gud, for at miraklenes tid er ei forbi. Jeg takker deg, Jesus, når du gikk her på jorda, så gikk du rundt omkring, og du helbredet de syke, ja, og de som var underkuet av djevelen. Og det står, Herre, at du er det samme i går og i dag, ja, til evig tid. Så jeg takker deg, Jesus, for at du går til alle disse nå, som vi har lest opp, Herre, med sykdommer, sånn, Gud. Jeg takker deg for din helbredende kraft, går inn i kroppen deres, far. Jeg takker og priser deg, Herre, for de skal få oppleve sitt mirakel, Herre. Takker for at ved ditt sår, så har de fått legedom, og vi bare jager vekk alt som ikke hører hjemme i kroppen deres. Amen. Ja, og her er et praktisk bønnebegjær, så kanskje flere enn denne innsender er berørt av, men en ber på denne enkle måten om at et kostbart opppussingsprosjekt i sameiet mitt enten blir utsatt eller lagt til fellesutgiftene månedlig, så jeg kan bli boende her i fred resten av mitt 83-årige liv. Kjære gode Gud. Og det er mange som har utfordringer økonomisk sett også. Og dette var et forebyggende økonomisk bønnebegjær. Så det er bra at vi kan legge alt frem på denne måten. Og så er det en datter her, så er slitasjegikt. Smerter i hendene, håndlegg og ledd og rygg. Har også dårlig syn i fortromse. Kjære Jesus. Og så er det en dame fra Harstad, som er plaget med tarm og mage. Be om at det ikke er noe galt når jeg skal på kontroll på sykehus eller sjekk. Jeg er sterkt plaget med hodepine fra nakke og skuldrene. Og jeg har hatt leddgikt, kjære Gud, i over 20 år. Det er dame jeg får tromse. Og så har vi et nytt bønnebjerg her. Jeg har sår på siden av høyre kne. Og så er det kløe også i underlivet på grunn av allergi. Men Gud vet om alt. Og så er det en sønn på 47 med underliggende alvorlig sykdomstilstand. Han trenger å bli frisk. Det gjelder både hjerteproblemer og angst og skjelvinger og søvnløshet. Der står hjelp han, Jesus. Ja, og
Han har velsignet utmattet kone og deres to barn som tjener landet og studerer. Kjære Gud. Og så er det i forskjellen her, frelse for min bror, niese og nivø. I Jesu navn. Og så er det en svoger her fra Nordvestlandet, og han behandles nå for lungekreft med spredning til leveren. Ja, det er det godt at vi kan be også for det, og vi har nettopp fått dette store takkeemnet, så hadde lungekreft og ble helbredet, så vi har stor tro. Halleluja. Be om at jeg får gleden tilbake. Ja, det var også en viktig bønn. Vær så god, Miriam. Ja, kjære far, jeg bare ber for den personen der, at du skal gi den personen livsgnist og livsglede, far, i Jesu Kristi navn. Og jeg bare ber for alle de andre bønnebegjærene nå som vi las opp, far. Jeg takker deg, Gud, for at det ikke er noe av det er for smått, eller for lite, eller for stort for det, Herre. Jeg takker for at alt er mulig for den som tror, Herre. Og vi tror, Jesus, at ved ditt sår så har alle disse fått legedom, far. Så vi bare takker for bønnesvaret, far. Amen. Og så er det en sønn her som trenger å bli kvitt søtsuget, og det gjelder både kviser og store strekkmerker på armer og mage, kjære gode Gud, og det er også bivirkninger angående medisin. Så det er jenta her, et veldig viktig bønnebegjær, så kanskje flere enn denne jenta har utfordringer med. Det er jenta som er syk og har læreproblem, ADHD og mobbes. Og så skal vi også be for en kreftsyk mann, en dame med store økonomiske problemer. Kjære Jesus, be om et mirakel når det gjelder utgiftene omkring en leilighet. Det er fra Kvæfjord. Så er det en syk gutt som har en blødersykdom. Vi ber for han i Jesu navn. Og her er et ektepar som trenger forbønn. Lavt blodtrykk på mannen, og kona har mange plager. Og så er det sønnen og familien hans har store utfordringer. De er fra Trøndelag. Men så står det så flott her, Miriam. De tror på bønn. Så fint. Og så er det her, det er også et praktisk, be om varmepunkt, at jeg får varmepumpe i leiligheten, og at det blir skikkelig gjort. Ja, det ber man far i Jesu navn. Og så er det frelse og helse for familien min i nord, i Jesu navn. Og så er det for Kvæfjord igjen. Skal vi se, det er også et praktisk bønnebegjær om bedring av en vei i en bakke, i Jesu Kristi navn. Halleluja, shakabra sandori. Og så er det glede og velsignelse for de jeg er sammen med. Og så er det en venninne i Sandnes, så en skal be for i Jesu Kristi navn, og agape kjærlighet i mine relasjoner, og trygge relasjoner, at det ikke blir utenfor å svikte. Og så er det en mamma, be for mammaen min om frelse og god helse. Det er mange, mange fine, dype bønnebjer her, som viser at folk har nød og omsorg for sine. Og så er det fra Drammen her, voldsomme smerter i tannkjeve, be om at de forsvinner. Og det er utfordrende for tannlegen å finne ut om disse problemene. Og så er det en fostersønn som trenger å ta imot Jesus. Vær så god, Miriam. Vi bare går imot enhver plage og smerte som angreper disse menneskene her, og befaler det å gå i Jesu navn. Kreft må gå i Jesu navn. Alle plager og smerter og det som ikke hører hjemme i kroppen må gå i navnet Jesus. Vi befaler å bruke det navnet som er over enhver sykdom. Uansett navnet på sykdommen, så er Jesu navnet høyere. Og vi bare ber for dem som trengte hjelp i ekteskapet, Jesus, og skilsmisse og sånn, far. Vi bare ber for dem, Herre, at du kommer med mirakel og gjenopprettelse, far. Vi ber i Jesu navn at du griper inn, Herre. Og så ber vi, Gud, for dem som er vanskelig for å lære på skolen, Herre, utsatt for mobbing, far. Vi bare ber, Herre, om at du griper inn der, og Gud, i Jesu navn. Amen. Og så minner Herren meg om noen som sliter med synet. Det er utfordringer med tåkesyn, dobbeltsyn, blindhet. Det går på både grønn og grå stær, og det er andre ting også, en øyenskade og feil medisiner, og du har på en måte så store utfordringer at det hemmer deg i hverdagen, det hemmer deg å lese Guds ord, og det til å være livskvaliteten. Men vet du hva? Når vi leser Guds ord, så ser vi gang etter gang alle disse blinde, så Jesus Kristus helbreder. Så jeg bare oppfordrer deg. Vi tar Jesus på ordet, vi legger hendene nå på øynene. Så jeg bare ber deg gjøre det. Er det ett øye du har utfordringer med, eller er det begge? Og så bare ber vi i Faderen, Sønnens og den Hellige Ånds navn. Vi takker deg, far, for du er legenes lege. Og takk for at din ånd, den berører et hvert øye nå, Herre. Takk for at du fjerner sløret. Du fjerner tåken. Du fjerner dobbeltsynet.
synet. Du fjerner alle disse tingene som med å blokkere for et skarpt og klart syn. Vi trenger både et skarpt og klart syn i det naturlige, men også når vi kobler seg på Herren, så trenger vi et skarpt og klart syn i deg. Så takk Jesus for at du kommer med din nåde og miskunnhet over den enkelte i Jesu navn. Amen. Amen. Ja, Gud, vis meg bare at han rettet ut ryggrader som skjeve nå. Bare ta imot i Jesu navn. Amen. Ja, men så fint. Og her skal vi se, det var den fostersønnen. Og så er det en dame her som ønsker mer bønn over hennes situasjon. Og da bare sier vi det sånn at vi ber sammen med deg. Amen. Takk at dere løfter bønnebarnet opp i bønn. Jeg lengter etter at de må komme til Jesus i Jesu navn. Og at det skjer en åndsutgytelse over land og folk. Å, Miriam, her er kona satt slag i for Sørland og sliter også med dementhet. Kjære gode Gud. Og så er det en sønn som sliter med utmattelse. Vi ber også om god hørsel. Og så er det bønnebegjæret som veldig, veldig mange nevner på hele veien. Dette med frelse for barn, svigerbarn, barnebarn. Noen har oldebarn. Noen har sågar til og med tippoldebarn. Så vi har mye å be for. Så nå leder Miriam oss i bønn for dette, og så er vi alle med i ånden, og så får vi en samstemmighet, og så får vi en enhet, og så får vi gjennombrudd i Jesu navn. Ja. Kjære far, vi bare priser deg. Takk for at du hører bønn, og du svarer bønn, far. Bare ber for alle de ufrelse som i disse bønnebegjæret her, far. Bare ber, Hellige Ånd, at du kommer over dem og overbeviser dem om synddom og rettferdighet. Vi ber om at du berører dem akkurat nå i denne stunden her, far. Ikke gi dem fri, Herre, hverken dag eller natt, Herre. Vi ber om at de snarlig skal ta imot deg, Jesus, og komme inn i alt det du har for dem. Vi binder dem opp til den hensikten og planen du har med livet deres, far, i Jesu navn. Og vi takker for bønnesvar, far, på alle disse bønneemner i Jesu navn. Amen. Amen. Og her var et bønnebjerg. Så om en liten jente på bare 4 år, dere, så har vært uheldig å skåre seg i hånden med en kniv. Det er nok så alvorlig kutt. Og har vært inne til operasjon i ettermiddag, er innlagt på sykehus. Kanskje vi be for henne. Miriam, vær så god. Og så er vi med og løfter denne lille jenta. Kjære Jesus, bare løfte henne, det 4-åringen, opp framfor din trone, far. Ja. Jeg bare ber om at din helbredende kraft kommer inn i det såret akkurat nå i denne stunden her, far. Jeg ber om at du kommer med legedom, Herre. Vi bare tar vekk smerten, Herre Jesus. Legg dine naglemerkede hender på det såret, Herre. Og bare fjerne smerten i Jesu Kristi navn. Gjør et mirakel, Herre. Ja. For du er mirakelens Gud, Herre. Og jeg takker for at ved ditt sår så har hun lille jente og har fått legedom, Herre. Så vi bare takker for seier for henne. Også så bare ber jeg om at hun skal tjene det nå fra hun er lite av, Herre Jesus. Og at hun en dag skal komme til himmelen sammen med alle sine og tilbringe evigheten sammen med det, Jesus. Amen. Amen. Og her kom det bønnebegjæret med dette med synet, sant? Der åpner vi det. Be for synet mitt. Så det har vi allerede bedt for. Så i Jesu Kristi navn, vær helbredet. Og så er det en dame her som ikke har kontakt med sine barn. Og det er veldig vondt for henne, og det forstår vi veldig, veldig mye av. Og det er heller ikke frelst, og dette bekymrer hun. Og hun ønsker seg også en mann. Så vi bare ber om at du, Herre, og din hånd, ditt naglemerke, leger denne situasjonen. At den ikke gir opp, men fortsetter å kjempe for det, de som er glad i Jesu navn. Amen. Ja, her igjen, Miriam, er et bønnebjerg for deg. Det er en jente som har begynt på ungdomsskolen, at hun ikke blir involvert i rus, og at mor hennes vender seg til Jesus. Ja, vær så god. Ja, kjære far, jeg bare takker for henne, der jente og der Jesus. Jeg bare stryker Jesu blod over henne. Jeg ber om at du skal gi henne et ekstra godt vern, Jesus, når hun begynner på den skolen, far, i Jesu navn. Jeg ber om at du skal holde henne vekke, Herre, fra all fæl påvirkning, Jesus, og fæle venner, Jesus. Jeg ber om at du skal gi henne gode venner, Jesus, som er sendt ifra ditt hjerte, Jesus. Så at du skal gå på den rette vei, Jesus. At du skal følge det, Jesus. Og fullføre løpet som du har for deg, Herre Jesus. I Jesu navn, Herre. Og jeg ber også Gud om at mora henne skal komme til deg, Jesus. Å, Jesus, jeg priser ditt navn for at du drar henne, og hun tar imot det. Amen. Amen. Dere, vi skal ta flere bønnebjerg etter hvert, men vi har repertoar med sanger også. Vi skal trekke pusten, få litt vann i munnen her, og så skal vi be for enda flere behov. Så vi oppfordrer over det ganske land til å sende inn på sms kodord bønn mellomrom behovene dine til 2210.
Da det en sang klar. Gud velsigne dere. Ja, dere, vi fortsetter å be for deg og dine behov. Og da det sånn at vi begynner med en støttepartner her. Handheld, ok. Da begynner vi med en sønn her, for vi fortsetter å be. Vi begynner med en sønn her, så har mulig prolaps i ryggen. Han skal vi be for, og så har vi et veldig sterkt bønnebjør her, og veldig viktig for oss alle. Be om at gleden må komme tilbake i mitt liv. Det en eldre kvinne på Sørlandet, og det skal vi be om. Vi vet at gleden der i Herren vår styrke. Og så ber vi for relasjoner det neste. Så det hjerteflimmer, svikt i lungen og magen. Be om at jeg blir totalt helbredet. Og så er det også, det har vi bedt for dette med økonomien. Det gjelder en bil som skal repareres, og det er flere ting her. Det er ifra Rogaland. Vi ber for den situasjonen også. Og så er det englevakt, sunnhet og helse, frelse, beskyttelse, økonomi, glede for familie og venner og jentene mine. Og så er det lungene og sykdommen, og så gjelder det et økonomisk mirakel. Og så vil dere be til Jesus for en kvinne som har kommet sammen med en ikke-troende mann, og han drar henne bort fra frelsen. Be Jesus gripe inn og redde henne. Ja, det var et viktig bønnebjør. Det må vi be om en gang, Miriam. Vær så god. Ja, kjære far, jeg bare bryter det forholdet der i Jesu Kristi navn. Jeg ber om at hun skal finne seg en troende mann, Herre, sånn at de kan gå sammen med troa på det, Jesus. Amen. Og så er det et ekteskapsbrudd igjen her, og det er psykiske utfordringer inne i bildet, og det er nye relasjoner som har oppstått inne i bildet, og det er så trist, men vi ber om visdom og ledelse, omsorg og beskyttelse under oss tid er ikke forbi i Jesu navn. Så er det to barn på 40 år som er single, som trenger god ektefelle og stifter familie. Og det er et tomrom som ligger over disse to barna, som vi ber deg om å fylle, Herre. Og så er det en dame som holder på å miste synet sitt, og det har vi også bedt for nettopp, be om at hjertet blir nytt i Jesu navn. Ja, og så er det grås der, at den går, og lever, nyrer og lunger blir som nye. Og så er det noen som trenger et økonomisk mirakel, og så er det nakkesmerter i armer, og det gjelder også artrose i fingre. Og så er det også økonomisk mirakel, og det gjelder også et hus. Kjære gode Gud, vi bare ber for deg i Jesu navn. Og Miriam, her er jenta, og du er nødt til å be for. Så er jeg på institusjon, så har jeg prøvd å ta livet sitt. Be om rett behandling og hjelp for henne i denne situasjonen. Ja, kjære far, vi bare løfter henne der unge jente opp framfor din trone, Herre. Vi ber om at du skal komme, og at hun skal få smake og kjenne at du er god, Herre. Ja. Vi bare ber om at hun skal få smake og kjenne ditt nærvær, Herre. Vi ber om at du skal besøke henne, Jesus. Vi ber om at du skal sende folk til henne, så kommer din kjærlighet, Jesus, som kan formidle du til henne, Jesus. For kun du, Herre, kan hjelpe henne, sånn som hun trenger hjelp til, Herre. Og vi bare går imot de åndsmaktene som plager henne. De som åndsmaktene som prøver å gjøre sånn at hun har lyst til å ta livet sitt, det bare bryter vi nå i kraft av Jesu navnet og Golgata-verket og Jesu blod. I pris av ditt navn, Jesus, for at du besøker henne, Herre Jesus. Ja. Du forvandler hennes liv, Herre. Vi ber om frelse og helse og gjenopprettelse, og at hun skal begynne å tjene det, far, og fullføre løpet. Amen. Og så ber vi for deg, bønnebjære, som vi leste opp også i sted, Herre. Det var forskjellige sykdommer. Det gikk mye på artrose, Herre. Det var utfordrende relasjoner. Det var mange som sleit og hadde økonomiske utfordringer, Herre. Og det var andre sykdommer og ekteskapsbrudd, Herre. Vonde ting, brutte relasjoner, store fjell som på en måte reiser seg opp i menneskers vei. Det var også dette med gleden. Flere hadde mistet gleden på deg, Herre. Men vi bare takker deg, Jesus Kristus, for dine hender. Er utstrakte tegn og undergjerninger. Takk for at din ånd, den vekkes mennesker til livet nå. Og takk og lov for din utrustning. Takk og lov for at du viser mennesker den veien en skal gå på. Og den som holder seg nær til Herren, da vil du holde deg nær til han eller henne. Og vi ber i Jesu navn. Amen. Vil du lese noen, Miriam? Det kan jeg. Be for en jente som er psykisk utviklingshemmet. Be for mor og familien. Be for min sønn, 24 år, at han skal bli kvitt søtsuget angående medisin og tvangstanker, samt kviser på rygg, bryst og strekkmerker som han har fått av fedme, ja, på grunn av medisin han må ta da. Så be om at ikke medisin skal gi bivirkningen, Gud vet, ja. Det var fra Harstad.
Be om at jeg må få ordne ting I min leilighet, ja, som ikke var ok da jeg kjøpte den. Be om en varmepumpe. Be om at kommunen skal ordne veien der jeg bor, samt sette på lysene langs veien, ja. Amen. Amen, ja. Bare ta flere. Det masse bønnebjør. Ja, det det. Skal vi se. Vil dere be for en vanskelig situasjon at Gud griper inn, ja? Ja, amen. Mm, ja. Ja, Herre, vi ber om at du griper inn I nettopp den situasjonen. Og andre også har vanskelige situasjoner, så har tøffe, uoversiktlige situasjoner, vonde situasjoner, usikre situasjoner, tøffe situasjoner, farefulle situasjoner og ting som på en måte med å bryte ned. Men takk for at du legger det I hånd. Og blåse nytt liv inn I hjertets dyp. Takk for glede. Takk for håp. Takk for frimodighet. Takk for kraft, kjærlighet og sindighetsånd I Jesu navn. Ja, be at jeg får kjenne Guds nærhet. Da han kjennes så langt borte, ja. Be for hunden til datteren til innringer som kaster opp av diaré. Be også for datteren som har psoriasis, leddgikt og store ryggsmerter. Be også for mannen som sliter med helsa og har ME. Ja. Verker I hele kroppen, hodeverk, migrene, magesmerter. Gud ser sykdommen, ja, som har tatt hele livet. Hmm. Skyen, be om frelse for min bror, niese og nevø. Det gikk ikke bra med legeattesten, fått feil diagnose, ja, dette alvorlig, ja. Be for meg, jeg sliter med selvmordstanker. Ja, Herre, ja. Takk for at ditt ord sier at du skal ikke dø, men du skal leve. Og du skal fortelle om Herrens gjerninger. Jeg bare bryter denne ånd av død over ditt liv, Herre. Og bare går imot dette tankekjøret. Vi bryter ned et hvert festningsverk som har reist seg opp I livet ditt. Og vi bare taler fred inn I tankene dine. Vi bare taler sindighet og Guds kjærlighet inn I sinnet ditt. Jesus, takk for at du berører denne innsender. Og noen andre også har lest om I sted her, så har vurdert å ta livet sitt. Tankene kommer, når problemene kommer, når det blir voldsomme rystelser rundt den I livet, på personlige plan, på økonomisk plan, familiært, sykdom og så videre. Når angsten kommer, så kan det være mørke tanker, men vi binder opp mørkets makter I navnet Jesus, for vi har fått en autoritet I Jesu blod til å løse og til å binde og til å kaste ut mørket, for Herren han lyset. Takk og lov I Jesu navn. Ja, amen. Onde åndsmakter, somatisk syk og frykt, be om at jeg blir befridd og kan bli så frisk at vi kan flykte vekk herfra. Ja. Be for min psykisk helse. Be for en mann som skal på sykehuset på mandag. Han livredd. Da tenkte jeg på Miriam, kanskje du be både for han og andre også, som skal inn på sykehuset nå I den nærmeste fremtiden. Noen skal inn til operasjon, noen skal inn til undersøkelse, noen skal inn for å ta prøver, noen skal inn og fjerne sting, og andre skal inn I andre sykehusoppdrag. Men å lede Miriam og si bønn for ja. Alle, og de som ligger på sykehuset, ja. I Jesu navn. Ja, kjære Jesus. Å, Jesus, jeg priser deg at du den samme I går som du var når du gikk rundt omkring til dem syke og helbrede dem. Så jeg takker for at du bare går til disse som på sykehuset, Herre. Og jeg bare ber for dem som skal på sykehuset, Herre, som livredd, sånn en person her, far. Vi bare ber, Herre, at du kommer med din legedom som ligger til veiebrekk for alle disse, Herre. Vi ber om mirakel nå, Herre, for miraklene sier ei forbi. Vi bare taler til kroppen deres. Bli lekt I Jesu navn, for ved Jesus sår så har du fått legedom. Vi bare priser ditt navn, far, I Jesu navn. Amen. Og så vil jeg be for hofter. Både på høyre side og på venstre side. Herre, takk for at du har skapt hoftene. Det et bevegeligt ledd, Herre. Hoftene nødvendige, Herre. Og vi bare takker deg, Jesus Kristus, for du fjerner artrose I hofter. Takk for at du fjerner hofteslitasje. Takk for at du fjerner hoftebrudd. Takk for at du fjerner andre ting som har tilstøtt hoftene. Jesus har mislykket operasjoner, Herre.
Takk for at du legger ditt naglemerke og bare gnir ditt naglemerke nå på både høyre hofte og på venstre hofte. Jesu navn, takk for at det går en kraft til legedom inn i hver hofte nå. Det går en kraft til gjenopprettelse inn i dine hofter nå. Det går en kraft til befrielse inn i disse hoftene nå, sånn at du blir befridd fra disse smertene, sånn at du blir løst fra denne byrden, sånn at du kan kjenne at yes, det gjorde godt å bli bedt for. Bønn virker. Bønn løste meg, og bønn satte meg fri i Jesu navn. Ufrelst sønn ønsker forbønn for en datter og et barnebarn, 15 år. Svært vanskelig situasjon. Kristen mor og mormor. Ønsker så inderlig noen gode venner, trenger også et helsemirakel. Ja, kjære far, jeg bare ber om at du skal gi gode venner til denne personen der, i Jesu navn og legedom. Amen. Be om gode dager, helse og beskyttelse for min mor og hele familien. Ja, amen. Be for ekteskapsbruddet jeg står midt oppi av, og for min psykiske syke eksmann. Be for min mor om bedre helse, sliter med smerter. Be om bedre syke. I Jesu navn. Vil dere be at tankekjør forsvinner? Ja, da går vi mot fiendens festningsverk, ja. Og så tar vi enhver tanke til lydighet under Kristus Jesus for deg, i Jesu navn. Vil dere be for en vanskelig situasjon, at Gud griper inn? Ja. Be om at jeg ikke blir beordret på jobb, at jeg får fri i jula, ja. Kjære Gud. Be for dame som har så store muskelsmerter i ryggen, armen og nakken hun har artrose. Vil dere be om en jente som har begynt... Ja. Ja, bare rull litt ned, for det er noen andre i toppen der. Ja. Ja, men vi bare fortsetter å be for disse bønnebegjærene. Vi bare takker deg, Jesus Kristus, for du hører bønn, du svarer bønn, og du vet om den enkelte. Takk for at dette også har med tro å gjøre. En har tro på bønn. En har tro på det å sende en bønnebegjær. En har tro på at du berører mennesker. Takk og lov, Jesus Kristus, for vi kan få lov å takke deg for at din ånd, den blæser liv i disse menneskene som har sendt inn, Herre. Og det er noen år som sliter med disse knene. Vi har bedt for kne, antagelig sier vi kom til Visjon Norge. Og kne også er vi så avhengige av. Kne er et ledd som vi bruker hele veien. Jesus, knene er avanserte. Knene kan være kompliserte, men det, for oss mennesker, men for deg, du som har skapt kneet. Så nå bare følger vi oppskriften i ditt ord, Herre. Og så legger vi hendene på både høyre kne og venstre kne. Og vi bare ber i navnet Jesus Kristus om legedom. Vi ber om sunnhet og helse. Vi ber om at din kraft skal berøre enhver som sliter med kne nå. Det kan være slitasje. Det kan være korsbånd som er revet av. Det kan være utslitt menisk. Det kan være andre ting i... du har også leddbånd inn i kneet. Og det kan også være andre ting som gjør at kneet er ødelagt, ulykke, knust kneskål, strekk og så videre. Men vi bare ber i den Herre Jesu Kristi navn. Kom og rør ved disse menneskene. Halleluja. Og så Miriam, så er det noen unger også. Ja. Vi har ikke fått inn melding på dem i dag, men vi har bedt for dem, og vi ber for dem. Ja. Små barn som er veldig, veldig syke. Der er blant annet noen som har alvorlig type kreft som vi har fått melding om. Der er andre som er så ødelagt av mobbing, som er så redde for å gå ut, redde for å gå på skolen. Så er det noen som har opplevd vonde ting i forbindelse med familien har gått i oppløsning. Andre har kommet i skade for å sitte på TV eller på internett. Ting som en liten kropp ikke burde ha sett på, så har vært med og forstyrret både nattesøvnen og mange ting i hverdagen. Men nå skal Miriam, så har sånn en nød for barn, nå skal hun ledes i en bønn. Og hvis du kjenner noen barn, så sliter med noe,
Legg deg inn I sammen med denne bønnen. Og så skal vi være med og løfte de minste akkurat nå. Jesu navn. Kjære far, jeg bare løfter dem aller minste som du har så kjær opp framfor din trone, Herre. Takk for at barn så dyrebare, Herre. De du så glad I, far. Kjære far, jeg bare ønsker å be for dem som sliter nå, Herre. De som sliter sånn som Svein snakker om akkurat nå, far. Bare ber Jesus at du går på besøk til dem, Herre. Og vi bare setter dem ut I frihet I Jesu navn. Vi bare bruker den autoriteten som du har gitt oss, Herre. Og vi bare løser dem ut I frihet nå I Jesu navn også. Vi ber om at det skal gå dem godt her på jorda, Herre Jesus. Og at de skal tjene det, Herre far. Og at det skal gå dem godt både her på jorda og I evigheten, far. I Jesu navn. Amen. Amen. Og så her ligger det flere etter hverandre som går på dette med hjerteutfordringer. Et her med hjerteflimmer. Ja. Et som går på hjertebank. Der noen som har angina. Der noen som har hatt hjerteinfarkt. Der noen som har hull I hjertet. Det noen som har tette blodårer som fører til utfordringer for hjertet. Det noen som har på grunn av at årene tette seg og mye verk I beina. Og det noen som sliter med normal hjerterytme. Og dette henger også sammen med pusten som der også står her med lungene. På et bønnebyr her. Og nå skal Miriam lede oss I bønn for hjerte- og karsykdommer. Mm. Så du der ute et sted og ser på Visjon Norge I kveld. Legg hånda di på hjertet. Og så lukker du øynene. Og så tar du imot gjennom denne bønnen. Mm. Så tar du imot det som Herren vil gjøre for deg akkurat nå. Vær så god. Mm. Kjære Gud, jeg bare ber for dem som angrepet av det hjerte- og karsykdommer nå. Vi bare befaler alle disse plagene og sykdommer nå, og gå I Jesu navn, ut av hjerter, ut av lungene I Jesu navn, og vi bare tar deg legedom inn I alle lunger, og inn I alle hjerter nå, 100% legedom, for ved ditt sår, Jesus, så har de fått legedom. Amen. Amen. Mørket må fly. Amen. Amen. Og så skal vi be også for alle som har vært utsatt for ulykker. Trafikkulykker, eller fallulykker, eller andre skader på arbeidsplassen, og så videre, stikkskader av en eller annen form. Det kan være andre ting som går på dette med hoderegionen også, men all type skade. Så vil Miriam lede oss I bønn for det. Så har du blitt skadet en plass, så legger du hånden din der, for det står, vet du, på det syke skal du legge dine hender. Så derfor så legger du hånden din på det syke stedet, og du skal bli frisk. Ja. Det Guds ord. Vær så god. Mm. Ja, jeg bare taler til de skadene akkurat nå I denne stunden her. Jeg bare bruker den autoriteten som du har gitt oss, Jesus. Og vi bare taler legedom I Jesu navn. Amen. Amen. Og så kom der også to her som går på omtrent det samme. Og det også berører, jeg vil påstå de fleste av oss. Om ikke vi har egne barn eller familie som ufrelste, så kjenner vi noen eller vet om noen som ikke frelst. Og det har vært tråden I denne bønnesendingen I kveld også, at det gjelder om å bli frelst nå. Så nå ber Miriam igjen for våre bønnebarn. Jesus, jeg bare ber for alle bønnebarna som kom inn på bønnebjerg her I kveld, og de andre bønnebarna, far. Løfte dem opp framfor din trone. Hellige ånd, jeg takker for at du skal overbevise dem om synd og dom og rettferdighet. Jeg ber virkelig, far, om at når de ferdige med livet sine, herre, at de da skal komme til himmelen, far. Og det ber jeg om, far, I Jesu navn, herre. Jeg takker for at jeg ber etter din vilje når jeg ber for de ufrelste. Og da vet jeg at jeg har fått mitt bønneemne oppfylt hos det, far. Så vi takker for bønnesvar, herre. Og jeg ber av Gud for folk som ligger for døden nå, far, at de skal få møte det og bli frelst før de går inn I evigheten. Det ber jeg om Gud I Jesu navn. Takk for bønnesvar. Amen. Amen. Og så tenker jeg også, de som har utfordringer med kjeven, med tannkjøttet, med tenner, med andre ting som på en måte påvirker tannsystemet, både tennene som har oppe og nede. Det kan være sånn rotfylling som må til, eller andre ting. Men Miriam, hun med og leder oss alle I bønn for gode tenner, friske tenner. Vær så god. Mm.
Ja, kjære far, jeg takker for at du som skapte tennene, å Gud, og du vil at vi skal ha sunne og friske tenner. Jeg ber for dem som trenger legedom, Jesus, at den legedommen som ligger til vei er brakt for dem, at den skal ta del i tennene deres akkurat nå i denne stunden her, far, i Jesu Kristi navn. Takk for seier, far. Takk for legedom, far. Amen. Amen. Ja, da er det bare 2 minutter igjen, dere. Og vi skal be velsignelsen før vi gir oss. Er det ikke vært flott å være her, Miriam? Jo, veldig. For første gang i Studio 28. Ja, sant. Men dere, vi holder på med dette med bønn for Norge, sant? Og det er gode plass til deg i studio her, i salen her. Så vet du hva? Nå har vi sjansen til å være med på lørdag i morgen kveld og be for landet vårt, til å være med i et stort bønnemøte her, som ikke bare foregår inn forbi husets vegger, men også ut på lufta. Så la oss komme sammen nå, før det er for sent, for natten kommer det, ingen kan arbeide. Men la oss komme til hovedstaden, og ikke minst du som bor i hovedstaden, eller i omegn her. La oss virkelig komme sammen og søke Herren for vår nasjon, for Gud han hører bønn. Men han vil også at vi skal komme sammen og be. Han vil at vi skal være full av enhet og Guds kraft, og den drivkraft som er forløst ved den hellige ånd. Så Herren velsigne deg og bevare deg. Herren han la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren han løfter sitt åsyn på deg, og han gir deg av sin fred i Jesu navn. Og så har du 2-3 sekunder, Miriam, til å be for Israel før vi gir oss i kveld. Ja. Jeg løfter ditt hellige land opp framfor din trone, far. Og jeg ber om fred i Jerusalem, Herre. Jeg ber om beskyttelse over Israels grenser, Herre. Jeg ber om beskyttelse av befolkningen der, far. Og jeg ber om visdom til dem som sitter i styret og stell der, Herre. Amen. Amen. Det var det vi rakk denne kvelden her. Så Guds rike velsignelse over deg og hele ditt hus. Bare fortsett. Følg med på TV Visjon Norge. Send inn bønnebegjær. Så vi gir Gud all ære. All ære til Jesus. Tusen takk for oss fra Oslo i kveld. Amen.